Det er ikke høyt for meg i hvert fall. Dere må si fra hvis det er høyt for dere, men jeg har kanskje lite lyd på høyttalerne. Madas bad time stories. Åh, skal jeg gå nå? Wow! Åh ja, du kan faen meg ta med deg ting og sånt. Er lyden høy for dere, så må dere si ifra, ok? For dere er veldig flinke til å ikke si ifra. Og det er ikke kødd engang. Det ender ofte med at folk bare... ikke sier ifra en dritt, og så plutselig bare, ja, men det er høyt, du hører ikke hva du sier. Så søt liten dokke. Og er det troll? Troll? Trollmor? Olle! Lillemor! Heter Olle? Takk for at du linker det, Daniel. Sette pris på det. Olle! There once was a girl who snuck out of her bedroom in the dark night. Even though her mother had told her not to. Det ble jævlig høyt, sier jeg! Åh, fy faen! Vipsdonasjon, Bø. Åh, hjertefark, Daniel! Åh, det gjorde skikkelig vondt. Ja, men... tusen takk, da. She went into the forest, and at first it welcomed her with warmth and a promise of Åh, se, da fikk jeg faen meg høy puls på grunn av deg, Daniel. Faen meg 90 puls, du skremte meg. But soon, the forest seemed to grow colder and darker. Herregud. The girl was afraid, and she wanted to go home. Men tusen takk, Daniel. But Bramble crawled around her arms and legs, and she could not get away. And the girl was never seen again. Nei, ble hun fanget av monsteret. That is what happens when you do not listen to your mother. Especially you, Lillemor. Lillemor. Her mother had said before kissing them goodnight. Lillemor. Men er lyden høy for dere? Jeg ser som den piker hele tiden. Jeg er ganske sikker på at den er alt for høy for dere. Litt lavere. Litt lavere. Jeg synes det ser som en pike for dere, noe jævlig. Sånn, nå tok vi litt lavere. Lillemor, nå skal jeg rømme. Fy faen, jeg fikk så vondt i magen her nå. The darkness outside scared him. Men jeg sikker jeg går for det. Hører vifta... Hører PC-viften også. Jeg er sikker på ikke det er vann i bakgrunnen her, ja. But not being with his sister scared him even more. Ok. But not being with his sister. Jeg hører at det er noe luft i spillet, i hvert fall. Du hører her. Det er jo spillet. Jeg skal dele at du er live med skrekk. The nearby forest was a familiar place during the day. But at night, it's a different story. Men det er barnemord og selvmord og hele pakka. There was no trace of Lillemor, and Ulle wished he could ask the pine cones if they had seen her. Åh, Lillemor. But if the pine cones knew about her fate, they kept it to themselves.
Jeg liker sånne spill som det her. Altså, sånn, litt sånn småskumle. Men ikke sånn alt for jumpscare-aktig. Eller det vet jeg ikke enda. Lille... Oi! Se, lite kongle! Og det ristet hele kontrollen. Åh, se på de konglebabysene. Da håper vi at du ikke... At det ikke er for mye jumpscare, skapet. Hehe. Kom til å få hjerteinfark. Men jeg har lyst til å spille Through the Woods på stream en gang også. Jeg gjorde det... Oi, helvete, tilbake i tid. På YouTube, men det er så mange år siden. Åh! Åh! Hva faen? Du skjøt akkurat i den jævla dådyret kom forbi! Fy faen, det er matchet det skuttet, ass! Eller rådyr, eller hva det var som hoppet forbi. Fy faen, Daniel, ass. Tusen takk for 1000 bits. Det matchet det helt sykt. Det var egentlig jævlig bra. Det håpet jeg noen klipper, hvis ikke skal jeg faen meg gå tilbake på båten og se det. For det kom et jævlig rådyr i døden som alt av skuddet. Den var faen meg, det traff. Mathias, Sven! Nå ble det mye på en gang her, ass. Mathias! Tusen takk for 66! Hei, hei! Tusen takk for 66 kroner. Jeg setter veldig stor pris på det. Hei, hei! Håper det går bra med deg. Takk for det, Grand Ole Gamer! Tusen hjertelig takk, Mathias. Faen, hva driter av det der jævla rådyrgrønne, ass. Faen, hva bra, ass. Tusen takk for det, Nordstrand. Kan jeg ta på eplene? Nei, jeg kan ta og se på de. Det er sikkert et eller annet sånn trophy-greier, så hvis du ser nok av de der mennene som har laget der, så får du sikkert et sånne der achievement-greier. Tusen hjertelig takk for det, ass. Sånn generelt også, da. Ikke bare når det er skumle ting. Det var jævlig genialt. Men jeg skal få se om jeg kan gå litt bortover her, når jeg kunne ikke det. Nå rister det greia mi, altså den kontrollen rister det jævlig. Men dere må fortsatt si ifra hvis jeg synes lyd er dårlig, for bra, for lite, for bra faktisk. Si ifra hvis lyden er for bra. Roter... Åja, det er nøkkel! Oi! Det ser ut som om det har spikket masse figurer, ser dere oppå der? Der er spikket figurer. Åh, fikk jeg skikkelig vondt i magen. Det sitter alltid lenge, jeg må ta meg energidrikke snart. Det er jeg sikker på at det ikke er noe på bakken der. Takk for det, Trentet! Oi! God kveld, god kveld! Og der er faen meg de figurene igjen. Går det bra med deg? Lenge siden jeg har sett deg innom, tror jeg. Eller var det bare noe jeg tenker? Jeg lurer på når det skumle skjer her, ja. Ok, vi har fått ett jumpscare. Eller egentlig to da, men jeg skvattet den ene bare. Og det var det dådyr eller rådyr, eller hva faen det var for noe. Å nei, nå føler jeg at det skjer noe her. Jeg får skikkelig dårlig vibes her nå, når det er sånn mørkt. Åh, det får skikkelig noe nå. Ok, det skjer ikke noe nå her nå. Jo, der sitter en dame med lys. A light in the dark. Den er god, Daniel. A symbol of hope. Oi. Fy faen, det ryster i kontrolleren nå. Jeg har nesten lyst til å... Nei, jeg bare kjenner. Tull, tull!
Spøk, spøk. A spark of courage. Det var bare tull. Å Gud, det ble klein om. Det ble faktisk klein om meg selv. Det er bra at man kan bli litt klein av seg selv. Å guri. Oi! Nå er det den som synger til oss. Men fy faen, sånn ellers, det er tørr luft her. Altså, vi skal ikke stoppe det. Nei, jeg er tørst av også. Men det er bare sånn, hei Maggie! Sånn advarsel, dere. Det kan være skumle scener inni her. Det sto at det skal være selvmord, barnedrap og hele pakka inn i det spillet her. Så hvis noen av dere sårer for sånt, så bør dere ikke se på. Fy faen, slutt å skrike så jævlig. Det er faen meg den sykeste jeg har hørt på dritt lenge. Ja, jeg har tenkt litt på det, Maggie. Men det er ja. Skumle scener, det går bra, men bra du advarer. Noen er mer vetsige. Ja. Faen, dere skal sette klippet Daniel klippet i seg, så var det så jævlig bra. Hvis dere ikke har sett det, så med mindre dere har lurket, liksom. Shut the fuck up, da. Helvete du bruker. Er det søstra mi? What do you have there? Lillemor asked. Lillemor? It glimmers beautifully. Lillemor. What a strange rock. Light as a feather. She investigated closely. Let us play, little brother. Lillemor bubbled. Lillemor. See if you can knock down this pine cone. Oi, det er enda sånn furukongle som hun har drevet til å lage. Oi, helvete skvatt. Gud, hvor flink jeg er. Så høy lyd det ble. Det ble drithøy lyd. Dere hørte at det ble alt for høyt lyd. Det var litt for lyd. Litt lavere. 5% lavere. Hjelper ingenting, vet du. Lillemor. Jeg fikk liksom en palmestein på henne. Ja, faen hvor lenge skal jeg leke med en stein her, da? Nå skjer det noe drastisk her. Nå dør jeg, eller noe sånt. Nei, jeg gjorde ikke det. Det er bare Lillemor og Olle, heter jeg. Ups. Ups! Og så den lyden. Oi, PC-en jobber som et helvete her, ja. Det hører det. Oi, nå rister jeg godt her, altså. Hør! Nei, det sluttet det akkurat. Faen for noen sopper. Follow me, little brother. I will protect you, Lillemor said. Lillemor. She was never scared like him. Enig, Katrine. Lillemor was more like his sister. Ikke stå på seinkanten. Lillemor loved adventures, and Ulle loved Lillemor. Ulle.
kjempelyd ut. Hittil så liker jeg spillet veldig godt hvis du her enda. Tusen takk for at du ga meg ideen. Kan jeg finne noe annet her? Du går bra med meg. I dag har jeg ikke gjort så mye. Simen har besøket sånne avisgreier. Som har intervjuet meg. Jeg synes, er det bare meg, eller er det jævlig høyt? Takk for det, buldre. Er det jeg som har satt opp høyt for meg selv, liksom? Men ellers har jeg ikke gjort så mye. Jeg laget mat. Ja, kanskje det er dans. Olle og lillemor. Olle. Er den fin? Da er det alt for høyt hos meg, da, sikkert. Jeg tenker liksom på lyden i spillet og sånt. Ser vi monster nå? Nei. Svensk, ja. Oi, helvete. Hva faen var vits med det? What the fuck? What the hell? Åh, fuglekasse. Så det er normalt da, bare... Oi! Spebarndrap og selvmord i svensk folkeforteller. Er det normalt? Jeg har ikke så høy lyd generelt, ja, men jeg synes det virker fint. Artig lyder du kan få med deg her og der. Ja! Faen, du skal ha sett det ene klippet i stavbildet. Det var så jævlig spot on, jeg vet ikke om det lurka. Det hoppet et sånn jævlig rådyr forbi meg eller sånt. Og så tok Daniel og donerte den der shotgun akkurat. Hva faen, jeg skal... Åh! Det var så jævlig spot on, liksom. Jeg er så jævlig dårlig på de knappene. L1 og R2 og L1 til alle. Så jeg må alltid bare... Ok, hvem er riktig? Type at spiller... What the fuck? Oi, ok. Type at spiller skal komme fra... Jeg skjer... Åh... Jeg mente du skulle lage meg så blant... Nei, jeg restartet... Jeg restartet også. Så det kan godt være at du ikke så det med en gang. Jævlig nysgig. Men jeg liker ikke sånne lignende barnerop, ass. Det er sånn dårlige vibes. Den der er sikkert skummel som faen, egentlig. Hva faen har du lyst til å... Kan jeg ta den? Åja, jeg må krype. Det er et eller annet skummelt med den der. Ey! Gnomes er pure og playful creatures. They live peacefully in daylight. Bulldre-livet har suget på kanalen i 10 måneder. Det var tre menn det allerede. Ha, sjukt. Tusen takk for 10 måneder! Ja, det er sykt. Det er sykt, ass. Tusen hjertelig takk for det. Følger den greia til meg, da. Tusen hjertelig takk, Bulldre. Bulldre love. That's kinda... Åh, se på den svære der! Åh! Jeg synes ikke det virker så jævla 18 pluss enda, for å si det slik. Hent. Åh, jeg kan ta den, ja, ok. Jeg håper ikke jeg kunne tatt alt annet som jeg bare har sett på, så jeg har ikke lagt merke til det. Ok. Åh! Åh, fy faen! Vips-donasjon, bø. Åh, damn, ass. Det forventet jeg ikke i det hele tatt.
Jeg må få opp en sånn pulsgreie på skjermen, ass. Jeg kan si på at jeg dabber nesten hver gang du... Tusen hjertelig takk, ass, for 66 kroner. Bø, ja. Det spiller virkelig rolig, og begynner man å tenke, ja, ingen jumpscare, og så skjer det bare, ja. Å, fy faen. Oi, der på... Sorry, men da rister du jævlig. Kan jeg ikke dytte på den alene? Nei, vi må finne noe. Tusen hjertelig takk. Oi. Takk, Daniel. Oi. Takk, Daniel. Det virker søtt enda, men det er liksom 18 år siden som du spiller, liksom. Men der sto jo at det skal være selvmord, og jeg kjøpte det, Chrissy. Selvmord og barnedrap eller pakka i spillet, så da skjønner jeg godt at det ble 18 års grense. Og jeg vil hente flere, kanskje. Det er på Steam, Chrissy. Og jeg skal liksom finne dem, da. Nå tuller de med meg. Jævla små nisser. Er grotesk spill, sett litt på gameplay av det på YouTube. Åja, er det det? Åja, se der, jeg skal finne dem. Der er det en. Der er det en. Der, ja. Jeg har ikke sett på det i det hele tatt. Jeg hadde ikke hørt om det før Bluetooth kom innom. Og foreslo det. Nå misser jeg en. Og der, ja. Jeg har ikke hørt om det før i dag, liksom. Nei, jeg skvatt nå et jævlig sånn. Orker ikke å se meg til, jeg kommer... Åh, for faen, det var høyt, ass. Ja, jeg skjønner den, Chrissy. Hei da! Hei da! Hei da! Hei da! Så jævlig søtt. Nei, jeg skjønner det. Hvis jeg har lyst til å spille... Jeg er sånn skjær, hvis jeg har lyst til å spille, så har ikke jeg lyst til å se på det. Åja, det er sånn som beveger seg, se der. Kan jeg løpe her egentlig? Ja, da kan jeg hvis faen. Nei. Jo, jeg løper med den. Ok. Jeg elsker sånne spill som det der. Hvis jeg spiller Through the Woods også, er det ganske sånn... Åh, jeg skal liksom på en måte få dem inn der. Kan jeg ikke ta noe? Nei. Through the Woods også er sånne trollspill og sånt. Det digga jeg. Jeg spilte det på YouTube i faen meg 2019... Nei, 17, 18... Jeg husker ikke, det er mange år siden. 16 til og med, kanskje. Nei, det var kanskje 17. Fy faen, tida går så jævlig kjapt. Nei, vi er snart midt i 2023, omtrent, jo. Ja! Men det er et annet spill, jeg husker faen ikke hva det heter, som også er litt sånn der skummelt, trollaktig... Oi. Hva faen het det igjen? Ja, meningen er kanskje å hoppe på det. Kan jeg drukne her? Ja, da er det sikkert. Jeg bare ser at det er mer der borte, og da får jeg lyst til å undersøke om jeg kan hoppe over dit. Ops, jeg kunne lyst til å rukne. Sorry! Faen, er ikke jeg gammel nok til å lære meg å svømme?
Den der er dama. Og vi står på en frosk. Eller hva er det for noe? Jo, det er frosk. Faen, hadde jeg ikke stått der og ble sleiket av frosken for å si skideslik, hadde jeg løpet av gårde hans. Altså. Jeg hadde faen ikke stått der og ble slimet grønn her, altså. Men jeg følte at du prøvde å skjæme meg. Skjæme meg? Ja, sikkert jeg hadde ansiktet noe senere. Skal først ha gjett i Survivor. Hvor er det du tenkte å spille her? Så det var på PlayStation også. Og jeg kan gå opp der, selvfølgelig. Jeg spiller på Steam, men det er fordi jeg har så jævlig mye. Jeg solgte alle CSGO-skinsene mine. På Steam og alt, så da... Gud! Fylte jeg blomboka på Steam alt for mye, så da... Kjøper de fleste spillene som er nå på Steam da, enn så lenge. I stedet for å... Eneste jeg vil ha på PlayStation 5, nå er det Dying... Nei, vent litt. Det er Dying Light, var det. Ikke Dying Light, den har jeg allerede. Mye problemer med PC. Eneste problem jeg opplever er at det tar jævlig lang tid å laste ned vanligvis, men ikke det her, ass. I hvert fall hvis jeg er live samtidig når jeg er hos Simen, da. Faen, jeg angrer på at jeg solgte skinsene mine så tidlig som jeg gjorde. For jeg solgte to uker før vi fikk beskjed om at CSS kom. Og da har vi skinsene økt så jævlig verdi. Men jeg har sittet med de skinsene evigheter. Så da har jeg liksom ikke tenkt at jeg spiller jo ikke CS, tenkte jeg fjerner det. Takk, Gator! Koselig! De var både kurios i forskjellige måter. Og Lillemor quickly ran along. Lillemor. Ulle. Ja, ja, garantert. Sikkert dritkjeldens. Går det bra, Gator? Oi, nå ble det plutselig mørkt. Suddenly, Olle was alone again. Olle. Ja, jeg synes det er jævla lett det selv, okay? Lillemor og Olle. Ja, takk for det, Maggie. Jeg tror jeg er 3 år. Jeg vet ikke. Spillet er kumpen. Ja, det kan godt være. Jeg spurte om det var på norsk, men... Kumpen verker, men så så jeg det ble alt bedre. Åh... Hvorfor har du vondt i kroppen din? Begynner å bli gammel. Nei, det er bare tur med deg, Gator. Jævlig. Ja, skal jeg liksom hoppe over her? Kødder litt. Ok, jeg kommer over. Jeg går litt saktere, liksom. Åja, du har det, ja! Uff, stakkars. Susanna også har det. Så mange ganger hun har vært hos... Oi! Der kom en troll! Mange ganger hun har vært hos meg, så må hun bare legge seg og sove og sånn. Hun har Emma også, da. Nei! Faen, nå er det høyt her, ass. Det var høyt. The river was strong, and Ulle was weak. Ja, det skjønner jeg godt, Gator. Det er kjipt, ass. But soon, the sound of the river faded. Håper det blir bedre etter hvert. Eller i morgen. Olle was happy to have firm ground under his feet again.
ikke om det finnes noen medisiner mot det, egentlig. Jeg vet ikke, jeg vet bare Susanna driver ut av noen sprøyter i nakken, men jeg vet ikke helt hva det er mot. Jeg synes det var så jævlig at jeg var litt lavere. Daniel! Heldigvis dodger jeg den! Fy faen, tusen hjertelig takk! Informasjon, du! Takk skal du ha for 76 kroner! Jeg så det akkurat, jeg så akkurat i... Tusen hjertelig takk, Daniel! Jeg så det akkurat i chat. Frost, yes! Frosty84 har subet på kanalen i 35 måneder. Tusen takk for 35 måneder! Tusen, tusen takk, Frosty! Og takk, Daniel. Tusen takk for 66 kroner. Figurene mine har kledd av seg, eller? Hadde ikke han på samme klær? Nei, hadde ikke på samme klær i sted. Se så søt Olle er, da! En sånn bollebevis! Han er ikke gammel, tror jeg. Han må ut på eventyr og lete til søsteren sin som har blitt tatt av troll. Troll. Olle. Ollebolle. Du får kose deg med spillet. Jeg må spare meg selv til spillet. Så... ja, vet du hva? Oi! Fant jeg søsteren min på nytt nå, eller? Hun er jo borte vekk, jeg skjønner ingenting. Tusen hjertelig takk, Blue Dude. Nei, det der er spøkelse, ass. Shit. Ole! Vi snakkes. Jeg håper du skal lage video, Blue Dude, is. Der kommer frosken igjen. Nice! Det blir bra. Frog King made sure that his new friend did not drown. What the hell? Without his sister, he felt like the loneliest child in the world. Stakkars Ole. I just wanted to find Lillemor and go home. Jeg er enig med deg. Jeg lurer på hvor langt det spillet er egentlig, men vi skal finne Lillemor vi, altså. But to do that, he had to find where the big troll had taken her. Vi må finne Lillemor, Daniel. Lillemor. Nei, faen, jeg må pisse meg djævlig. Jeg sitter og holder til meg dritlenge nå. Å nei, det er ikke det her de alvene var. Eller var kanskje ikke det? Oh no! Lillemor. Jo, det høres ut som det var en alv her. Alv. Det var jævlig mørkt der, jeg ser faen ikke en dritt, da. Ja, der. Gi meg nøkke! Jeg skal komme opp dit, jeg vet da faen hvordan jeg skal gjøre det, da. Er det et lasser jeg skal klatre her? Shut the fuck up, da. Ja, han griner noe jævlig, da. Babysen. Det er der, ja. Det høres som noe helt annet. Det er baby, eller det er ikke baby, det er sånn der... hva heter det igjen? Alv? Nei. Jo, er det ikke det det heter? Herregud, det blir faen meg irritert, ja, ass. Nei, ok. Er det sånn jeg skal grine for å få vilja mi også? Kanskje det?
Hjelp meg. Jeg får ikke. Å, herregud. Nei, da føler jeg det faen bedre. Bare da ble jeg klein her. Ja, faen, hvordan var det her igjen? Jeg skal bøye meg der, ja. Altså, jeg må ta den lyden folk ovenpå, kommer du tro at det skjer noe? Men hva er det du sitter og ser på? Hva er det du ser på? Åh, det lille gikk på meg. Kan jeg lukke opp døra? Skal du gå nå? Skal du ikke være med? Ok, ha det. Kan jeg gå inn der jeg også? Bare sjekke. Nei, jeg kunne ikke det. Nå er jeg alene igjen. I mørket. Oi! Shit, det er troll. Oi, det har skjedd et lateral her. Men kan jeg se oppover her? Jeg liker spillet så langt. Jeg synes det er litt sånn, oi, fascinerende. Men kan jeg gå her også? Ja, så der, ja. Der henger den ene greia vår. Ja, det er sant. Jeg prøvde jo egentlig å få med Lynn sånn at du kunne spille Warzone, men det var jo dårlig. Så da... Åja, se der, ja. Åh, hva faen! Jeg trodde ikke at jeg gikk på den nå. Holy fuck! Jeg så det lå noe der, men jeg så bare den ene der. Det var sånn der trollfange, ok. What the fuck? Den ble basically bare... litt ødelagt, eller? Shit, ass. Ok, da vet vi det. Da er det sånne der... bjørnefeller, eller vet du faen, man brukte kanskje på ulv i før i tida. Som du ikke skal lande på. Den er notert. Ikke hoppe på heller. Jeg ser dem jo ikke. Det ser som det er noen trær og noe sånt her, sånn juks. Så hvis jeg går på disse dette igjen. Kan jeg hoppe her? Jeg tør ikke å prøve, vi prøver. Ok, det var ikke. Jo, det var det. Shit, jeg trodde jeg skulle bli spidda igjen nå. Hjelp. What the fuck? Det er ganske fucked up, ass. Faen, få av den korken her. Drit med sånn kork. Det er som jeg går inn i noen.
Hva er det jeg møter på nå? What the fuck? Det här utvecklas här då så det blir något annat än det vi så på SÖS. Skru ner lyden lite, okej, jag ska göra det. Ja, det är igen att det är högt. Jag syns också det är jävligt högt hela tiden. Da har vi 65 da. Eller skal vi prøve faktisk på 60? Er det bedre nå? Hva faen, jeg hoppet jo ikke den veien i det hele tatt! Jævla bitch. Må kanskje hoppe av her. Faen, nå kommer den duden du tar meg, følge. Nei, han gjorde ikke det. Jo, det gjorde den. Videre, eller? Nei, nå ble jeg helt satt ut her.
Jeg kom deg videre her nå, fy faen. Ulla wanted to cry. Det er så jævlig godt. A couple of hours ago, he had been in his warm bed. Now, he had almost died several times. His sister was gone, and he was soaked in smelly sewer water. Gud! Skjønner jævlig godt at Ulle vil grine, altså. I hvert fall nå ble jeg, ja, egentlig drept 25 ganger her, holdt jeg på å si. Herregud. Åh, det er et igjen! Det er den rareste måten jeg har hørt noen grine på før. Åja, du flytter på deg opp på toppen av det hele. Oi, helvete. Bitches. Åh! Der er de der! Dere så hva som skjedde sist! Da ble vi spidda. Åh! Nei! Skal jeg offre de der? Skal jeg offre de liksom for å overleve selv? Det er helt sykt, ass. Ja, ja, kom hit da. Stakkars! Jo, men faen meg gå an og gå rundt her, da. Vi mistet den ene, da. Nei, hva faen er det du driver med? Hvorfor går du opp i den? Nei, jævla dokker. Jeg vet hva faen. Det er ikke mitt problem, for å gjøre som dere vil. Nei, jeg er bare tre stykker med meg. Ja, ja. Hei, hus! Nei, ok, det kommer... Ok, vi er fem stykker da. Fem er bedre enn... tre. Ja, nå er jeg nok kjempefornøyd. Åja. De skulle dø uansett, de. Stakkars. Herregud. Jeg kan sikkert ikke bli sett av det lyset, for da ble jeg sikkert tatt. Tror du ikke det? Jo, det tror jeg. What the fuck? Det er jævla grotesk det spillet. Herregud. Er det L1 jeg egentlig trykker? Ah! Ja, men du må... Herregud.
sånn. Kjapp, altså! Nei, jeg rakk jo å gjemme meg! Nei, faen. Helvete. Skal jeg liksom gå bortover med Elien hele veien, da? Fy faen, det støvde konsolen på siden var. Kontrolleren. Han ser meg jo nå, jeg skjønner ikke. Ja, han gjorde jo det. Herregud. Ok, da må jeg vente på lyset da. Kanskje jeg kan stå der? Nei, jeg tror ikke det heller. Takk for det, Snippy! Se, nå ble jeg satt. Jeg ser, jeg ble jo tatt! Jeg ser jo ikke. Jeg må nok løpe. Takk! Ok, jeg vil skjønne pointet nå. Hva er big else? Ja, hvor lenge skal du... Her da. Vi er, det er sånn troll, vi skal finne søstrene våre sås nå. Da så drukna jeg i vannet. Kan jeg plutselig gå i vann nå? Oi, shit! Ja, se der, ja. Der viste den faen meg at det var feller som faen. Se her, ja. Da må vi vente litt og se. Ok, oh, så der er det feller der også. En der. Der er det en. Men rett frem så er det ingen. Det er ingen der heller, ok. Nice. Men fortsetter han nå, eller? Magen hadde omtrent. Åh! Nei, nå er det svær arm der! Helvete! Jeg er ikke sånn at trollet har skremt meg nok for i dag, for å si det slik.
faen, tusen takk for tusen bits. Det er bø. Men hva skal jeg gjøre nå da? Tusen takk for isen, Ninja. Hei, lenge siden. Jeg skjønte ikke hva jeg skulle gjøre. Det var jo bare hånda jeg kunne stå ved. Tusen hjertelig takk, Daniel. Altså, tusen bits. Åja, ok, så jeg kunne gjemme meg ned ved hånda. Tusen hjertelig takk. Å, hei, Kreisi, Ninja. Hei, hei. Skal jeg liksom angripe meg, eller hva jeg kan? Shit, jeg er redd. Ah! Jeg er redd! Jævla plagsomt. Sånn der lysgreier, spare meg. Det er kjedelig, ass. Men tusen takk, Daniel. Jeg setter pris på det, altså. Kan jeg hoppe over her, uten å dæve? Oi, det kunne jeg. Uh-oh. Ha! Åja, det er skutt. Skulle ikke hoppe. Hva faen er det her for noe? Det er de nøttene! Uh-oh. Helvete, nå mister jeg alt som er her. Du drepte en nøtt. Spark fotballen min. Nei, ok, jeg skal ikke køde med det. Ha det. Men ble korken av. Oi! Shit! Ah! Hva er det her for noe? Skikkelig også. Og det er liksom basert på svensk folkehistorie. Det var faen meg groteske historier, altså. Hva er det her, liksom monster i innvollene? Kom da! Faen ikke denne gangen. Nei, jeg dyttet han jo ikke! Åja, han spiser den, jeg skjønner. Vi sparer tid på at han spiser den. Jeg skjønner. Herregud. Jeg dyttet han i en sånn der, litt av sånn der... Hva heter det igjen? Litt av sånn... Alv! Jeg offret alven for mitt liv. Sånn som jeg gjorde i stedet. Det er ikke første gang.
hvor jeg skal kaste den. Jeg skal ikke kaste den på muset. Eller var det bare se? Jeg skjønte ikke. Kan jeg gå og si hei til musen? Ja, du skal ikke hoppe ned der da, for faen! Serje, du skal hoppe på musa, liksom! Åh, herregud. Let's try again. Det er ingenting jeg får gjort heller. For vanligvis er det sånn... Den viser liksom en sånn R2. Det er sikkert bare at du ser det. Da driter vi den musa. Eller driter vi musa? Nei, fy faen, enda troll. Hei, Hogmon! Hogamon Andersen. Oi, hva er det her? Det er skjelettet til en sau eller noe sånt? Nei. Det er et dyr, hvertfall. Ja, jeg digger spillet hittil. Jeg er egentlig veldig vanskelig når det kommer til spill, men hittil så liker jeg det, ass. Og så er det jækla groteskt, ass. Skikkelig. Allerede blitt spidda ihjel flere ganger. Oppi der tror jeg ikke vi skal. Der tror jeg vi blir kokt. Der tror jeg det er et eller annet vi burde ha med oss, for å være helt ærlig. Det gir jo ikke noe mening at vi skal oppi der, ass. Gå rundt kanten, ja, kanskje hvis det går. Ja, når du sier det. Du har kanskje rett, ja. Jeg var sånn som var på vei til å hoppe ned, ass. Jeg var klar, ja. Oi. Shit, nå ble jeg sikkert laget til suppe. Fy faen, jeg skvetter mange ganger hittil, men jeg skvetter mest av folka i chatten. Ram, bitch! Er det sauer? Nei, det er de der nøttene som vi klarte å drepes da. Det var synd. Det høres som om vi har tid på oss. Ah, shit! Oi, jeg ble spidda, for faen! Der. Hvis vi redda det trollet, kanskje det trollet vil hjelpe oss. Det er faen meg troll overalt. Jeg følte bedre for den ill-treated giant. Ole. Å, fy faen for noen øyne! Ja, gå opp i hånda hans. Ja, ja. Even so, it seemed like he had found one.
Takk. Thank you. Olle. Så liker jeg at det ikke koster sånn 800 kroner for å spille, og vanligvis koster jo spill per dags dato omtrent, vet. 600-700-800 kroner, liksom. Jeg fant vi et nytt lys. Betyr det at vi finner søster Åris nå? Nei. Uh-oh. Monster eller trollet kommer. Game så kommer navnet opp, spisspiller. What the fuck? Jeg veldig glad i sånne skumle spill som skal som har med troll og sånt å gjøre. Through the Woods også et spill som ganske genialt. Og så er det et annet spill jeg har spilt som ganske sånn trollaktig, men jeg husker faen ikke hva det heter engang. Det så lenge siden, så kanskje burde spilt det på nytt. Ble det til stein? Nei, guri, det gjorde det for meg også. Through the Woods er liksom basert på norsk sånn der trollhistorie og alle disse mytene. Det här ska vara någon svensk grejer. Olle was comforted by the morning sun. He had survived the night. Olle, but just barely. At least he had found the stone again. Nå blev det så koselig igjen, så lyst och trivligt. And it felt like it was his sister's way of telling him he was on the right path. Men jeg ikke helt trygg, jeg har fortsatt vondt i magen, merker jeg, men jeg veldig sånn, når jeg blir skremt en del ganger, så får jeg sånn der, oi, hva skjer med greia? Får jeg sånn vondt i magen? Nei, guri! Oi, se på der! Svære dyr! Pinnsvin! Kan jeg svømme? Drukner jeg det sikkert. Ja, jeg kan svømme. Og jeg kan gå her også. Undersøke litt. Åja, fanns en samleobjekt.
Takk for det, Lars. Går det bra? Går det fint? Jeg småtrøtt. Ja, skjønner den. Du har vel vært våken lenge? Jeg må kanskje gå av det pinnsvinet her. Takk for riden, pinnsvin. Bye bye. Ja, ok, det skjønner jeg. Hei, Oda! Da skjønner jeg liksom. Ja, det går bra. Jeg vil ikke komme hjem frem til klokken 7, slik at jeg kan dra hjem til... Åja, sånn, ja. Å, så flink du er! Hva er det som dattene på hjørnet her nå? Hva er det du driver med, trollet? Det klarer du sikkert. Oi. Det klarer nok lett, tenker jeg. Åja, du skal sikkert få alle fire under. Nei, det blir jo da stream i morgen da. Det vanlige. Vekker vi trollet med å ha dem under. Ja. Hei, buddy. Og lørdag så blir det vel ikke noe spes. Vi skal handle med Simon, for jeg skal hjem på søndag da, alene. Nei, men hva er det du griner for nå da, buddy? Å, herregud, se hvor bleik figuren min er. Nei, blir det ikke noe handlevåg siden jeg ikke skal handle, så gidder jeg ikke det. Det er bare han som skal handle, så. Og jeg synes nå skal jeg ha med deg opp til bestefar på toppen der, du. Men jeg drukner vel, gjør jeg ikke det? Ja, det er skrekspill. Nå er det morgenen igjen, da, så nå er det liksom rolig. Det er 18-årsgrense på det, så det sitter smårapper. Fordi jeg allerede har vært ganske grotesk drap i det, og halleluja. Jeg er blant annet dødd mange ganger, den er notert. Men det er noe troll og noen myter, og det er hele pakka, ass. Så nå leiter jeg egentlig etter søstra mi. For søstra mi forsvant, det ble tatt av svært troll. Men så lenge jeg overlevde natta, så er det liksom... Chill igjen, da. Så det er vel hjemme seg selv, ja. Han er etter Olle. Søsteren heter Lillemor. Lillemå. Olle, altså. Jeg skulle vært det, altså. Hva faen skjer? Hva faen har han fått i seg? Hva faen skjedde? Jeg har hørt det, Lars. Det er meg i morgen, Kai. Hva faen var det greiene der? Flines up, kanskje? Ja, kanskje det. Ja, for det er jo mye sopp og sånt overalt her. Fy faen, må jeg hoppe og halleluja samtidig der. Ah! Ok, bro. Åja.
det kommer et troll, eller det er et troll der når jeg hører det går. Hei, Synes! Skal jeg liksom hoppe på den? Åja, oh, ha det! Jeg har det bra, svøm tramp på min bru. Det er Olle. Du da, har du det bra? Kan jeg gå lenger bort? Ja, det kan jeg. Fossegrimmen som spilte. Hæ? Fossegrim? Hvem eller hva er det? Likte du Mario? Ja. Det var jo greit. Men du merker at det er veldig basert på at det er til kiddos. Er det noe mer bortover? Nei. Men jeg kjente igjen veldig mye fra spillet. Har du spilt de fleste spill, så er det dritgøy. Da kjenner du igjen det meste fra alle spill, liksom. Og det er jo det som er mer... Og det jeg ønsket, da. Jeg elsker animasjonen, gjør du? Super Mario? Ja, det var greit, det. Faen, det er mørkt her. Åh, sorry. Skal jeg gå over? Nei, sånn cartoons barnefilmer. Jeg er ikke så fan av det egentlig lenger. Jeg var det veldig da jeg var yngre. Men nå er jeg mer sånn true crime, ekte drap, ja da. Det er det, det synes jeg er gøy. Ja, same. Jeg tror det er rød. Ikke bare meg som er glad i det. Uh-oh. Betyr det at jeg ryker på smell nå? Nei. Ja, la oss komme oss opp her, da. Har du sett en napo i NRK? Nei, hva er det for noe? Hva skjer nå, da? Ja, hører på podcaster sånn selv, hele tiden selv. Se på alt som kan ses på, true crime og uoppklarlig drap og det ene og det andre. Og jeg har faktisk ikke sett så mye på Netflix, men... Åh, kom igjen da! Kom igjen! Shit! Slapp nå av, hva faen? Jeg prøver å gå rundt, men det er jo ikke lett når du er crazy. Faen, det er en spennende serie, krimserie. Jeg var sikkert glad, men fy faen. DNA? Jeg tror ikke... Nei, jeg må sjekke det opp. Bikka LSS1 i går pleier ikke det. Åh, jeg så det en hel sesong i går, liksom. Oi. Nå møter jeg garantert på noen nasty-shit. Nå er det bare å bli redd, dere. Det er bare å være forberedt på å bli skremt. Se, der ser dere troll og djevle nå, eller hva det er for noe oppå der. Troll, sikkert. Nå er det bare å bli... Ja, men det er... Oi faen, jeg hoppet for tidlig. Nei, Gud, jeg klarte det. Fossengrimmen. Er det en ting, Big Joe's? Hei, for så vidt. Hva faen, jeg så ikke at det var du som kommenterte. Hva er Fossengrimmen for noe? Må jeg google det. Hva faen gikk jeg meg vild der, da? Det er jo sånn svensk... folketro-greier, det her. Åja! Oh,
Hvorfor er det... Hvorfor... Oi, det er sånn... Oi, jævlig, se på det bak oss her. Er det Huldra wannabe-greier, eller nøkken? Ah! Jeg elsker det selv, ass. I sted så gikk vi sånn her i innvollet, liksom. Oi, se på den handa der. Æsj for en lyd. Det er 18 pluss, synes, så det er ikke ment for barn. Hvis du hadde vært her tidligere, så hadde du skjønt hvorfor du var 18 pluss. Men du kan det at du ser det litt senere hvis du er her. Oh, what the fuck? Hello, ma! Ja! Er det ikke det det er, da? Åh, for faen, man er så svart. Shit! Uh-oh. Hvor gira, ass? Olle, nå må du løpe! Løp, Olle! Kjøp! Olle, rønn! Nå må du finne lillemor. Det var så jævla lettvis hvordan du forteller. Ah! Daniel! Hva faen? Oh! Takk for 66 kroner. Oi! Vipsdonasjon. Shit, nå der var Olle! Tusen takk, for følte jeg faen ikke med. Tusen takk, Daniel! Shit! Stå her. Tusen takk! Løp, da. Olle, rønn! Stå her. Fy faen, han må tisse igjen, jeg. Den heter Olle! Olle smalt i veggen. Hei, Brogsbio. Olle rød! Hva faen? Tusen takk for det, Brogsbio. Tusen takk igjen. Da hadde jeg lanske for 66 kroner. Hvordan faen skal jeg klare? Nei, ok, der er en liten stein. Jeg ser det. Det er en liten stein her. Fuck, løp. Men hvor er neste stein som er liten, da? Der, kanskje? Der. Fy faen, hva? Oi, der ruller en stein. Jeg skjønner. Vi skal egentlig hjemme oss bak den. Jeg er for treng! Faen! Ollevål! Det finnes en bok som heter Ole er et egg. Husker du, fordi jeg som heter Annika, som jeg var kjempegod venninne med før. Onkeren hennes heter Ole. Og der sover på den boken, husker jeg. Emma! Tusen hjertelig takk, Emma! Faen, hva er det? Shit. Tusen takk, Emma! Emma sa 80 har subet på kanalen i 5 måneder. Takk for at du subet på meg i 5 måneder, hans. Nøkken er gæren på den der gitaren sin, ass. Rønn. Vi må bare hoppe her nå. Hopp, hopp, hopp! Åh! Guri! Der. Tusen takk, Emma! Rønn, bitch! Er vi ferdige nå? Nei, for nå må vi gjemme oss i gresset. Fitte! Oi, sorry. Oi. Nå mistet jeg faen meg følelser i beina her. Oi. Oppe på fjellet der bor de tre trollene. Trollemamma, trollepappa og lille Olle.
sted så kunne jeg ikke svømme, men nå kan jeg plutselig svømme. Nei, ok, jeg gikk, ja. Nå, stakkars, nå er jeg sliten. Hvor er lyset mitt? Få fram det lyttet her, ja. Åh, damn, skjelett! De holder hverandre, ja. In his past life, Necton was a simple man. Nei, jeg hørte Ollebolle, men jeg kan ikke huske jeg hørte sangen. The village did not appreciate his talent. Kan hende jeg hørte den. People would frequently bully him. Nei, guri. The only soul that did not was a girl that Necton fell in love with. One day, the bullying and beatings became so severe that Necton's anger finally overtook him. Kanskje vi skal spille Through the Woods? For det er et nøkken og sånne troll og sånt også. ...that made everyone dance until their flesh and bone got worn down. They eventually died, leaving behind shuffling corpses, still trying to dance to Necken's melodies. Necken. His love was not spared death either. Devastated. Necton left the town Necton. And lived by the lake, drowning in his sorrow. Ja, jeg elsker spillet. Takk for delingen av linker, Lars. Jeg visste ikke om det spillet er før nå, liksom. Bluedude sa til meg at han skulle spille spillet her i morgen. Og så ble jeg sånn, ok, så gikk jeg igjen og sjekket på Steam. Jeg bare, oi, det så jo faktisk litt fett ut. Men det virker som jeg kan gå bak her også. Kan jeg det? Finner jeg noe bak her? Nei. Beinet mitt sover. Guri, det prikker. Ollebolle! Nøkken hadde det kjipt, ass. Mistet seg lev. Oi, fy faen, få frem lyset da, det bygget jeg, ass. Det lyset jeg førte meg sammen med damaen min i sted, liksom. Glassvann, det skal jeg hente etterpå. Det skal jeg gjøre når jeg går på toalettet, for jeg må på do samtidig. Thank you, Emma. Møter jeg på nøkken nå? Nei. Nei. What the fuck? Nei. Jeg var ikke mentalt forberedt. Helvete. Oi. Hvem er 01? Ella, jeg har bare sett hun nesten overalt på Twitch, men aldri... Nei, jeg vet ikke hvem der. Faen, hun nøkken skremte meg, ass. Helvete. Nå må jeg i hvert fall tisse. Det er bare, kommer nøkken nå? Nei, og så bare rett bak, ass. Uh-oh. Uh-oh. Åh, hva faen! Nei, men er du bare i chat, liksom? Sånn C-lista? Takk for det, La Costa! Nei, nå feirer vi at jeg liksom har vært affiliert i et visst antall år. Jeg aner faktisk ikke hvor mange, men jeg mistenker at det er tre, for jeg mener det var 2020 jeg begynte å gå over. Nøkken ligger død! Hei, by the way. Åh, jeg må trett... Jeg skal sjekke, Lars. Åh, fy faen! Come on! Der. Nei, faen, må jeg mer ekser. Hva faen, jeg trykker så faen, da. Den lurer meg, jeg trykker... Åh, jeg må holde den inne, ja! Nei! Kødder du! Så jævlig lettis! Jeg bare lurer... Åh! Nei, jeg bruker bare PlayStation 5-kontroller. Jeg vil ikke bruke tastatur. Jeg skal sjekke det grønner etterpå, altså.
Ja, det går an. Bare koble PlayStation 5-kontrolleren inn I PC-en eller PlayStation 4, da, så funker det fett. Men nå skal jeg gå på toalettet, dere. Nå ble Ole nesten nøkende. Å nei, nå drømmer jeg igjen. Ok, nå drømmer jeg igjen. Det skjer som oftest etter vi har vært I nærheten av et eller annet skummelt, så da drømmer vi. Skal sies at jeg hadde glass her allerede. Nei, det var skummelt I stad, men nå, akkurat nå så har vi overlevd nøkken. Så jeg tror kanskje det blir sånn der chill igjen, at det ikke er så skummelt, men vi vet ikke. Vi møter nok på dama, vi drømmer ofte om hun dama. Ja, var dritsøt. Skal så faen. Hen har... Ja, jeg fikk ikke helt med meg da. Jeg ser på klippet til Lars. Det skjønner jeg godt, Oda. Nei, nå det ikke venninna våre her nå. Søstra våre. Uh-oh. Where are you, sis? Closer and closer. Darkness took hold of his heart and filled it with fear. Den god, Sydnis. Skal du det, Oda? Så gøy! Then, there was a light. Det med sist, da? Det med sist, da? Guri, hva skjer her nå? Var det tonerose, eller hva faen det her for noe? se på Ole, han helt ferdig, han. Huldra, ja. Neste vi møter på nå, Huldra. Fy faen, sikkert Hale og hele pakka. Kjøp noe annet gøy, ja. Dollar store trivelig. Jeg liker best den utlandet, da, holdt jeg på å si Sverige. utlandet. Den I Sverige liker jeg bedre enn de som var jeg... Eller jeg har kun vært på en I Norge, og det den I Hamar. Nei, ikke ta lyset vårt! Ja, det jo utlandet sant, ass. Nei, faen, nå tar jeg lyset vårt. Jeg hørte ikke det bra. Tuva was a light in the darkness. Hvem faen Tuva? She filled his heart with courage and the stone with her radiance. The bramble covers all where darkness has taken hold, Tuva said. Hvem faen Tuva? Follow the light. You will find what you are searching for within the mountain. Og hvorfor Tuva her I mørket, langt inn I skaven? Ja, det skjønte jeg jo at hun heter, men hvem det liksom? Det en historie på svensk, der eller Tuva med I historien? For det her jo sånn svensk folkehistorie. Så det sånn... Så her det troll og det ene og det andre. Tror du det hulder? Nei, jeg fikk ikke gjort det på deg heller. Og jeg kan dra opp her også, men jeg kan dra opp på hjørnet her også. Nei, det funket ikke, gutt.
ok, så jeg måtte opp dit først for å gå ned igjen. Huh? Nå har vi bort inn noen tornbusker her og pratt. Ja, velkommen tilbake. Jo, takk for det, Synne. Takk for det. Thank you for that. Det burde vært sånn at når man har sånn affiliate-bursdag eller partner eller whatever da, så burde man fått tilbud på subs. Det synes jeg. En gang i år har de råd til å være litt billigere. Jævla september-greien i fjor var en jævla spøk, ikke sant? Nei, det betyr at nå er det 3 år siden, eller whatever, jeg ble affiliate på kanalen da, eller fikk affiliate. Jeg husker ikke når jeg tror det er 3 år siden nå. Jeg mener det var 2020 jeg gikk over til Twitch, fra YouTube. Husker ikke, husker ikke. Og jeg skal sikkert hoppe på taket. Ja, det tror jeg er noe sånt, ass. Å nei! Hva faen? Den blomsten har noe for seg selv, ass. Jeg kom igjen, da! Helvete. Det gikk jævlig dårlig. Jeg tror det er noe sånt, ass. Ja, jeg er i løten, og så her er det snø. Shit! Jeg vet ikke om det er nytt, faktisk. Jeg fikk bare hørt om det, eller jeg hørte om det først i dag. Det var Blue Dude som sa at han skulle spille det i morgen. Så da søkte jeg det opp, og så syntes jeg det så fett ut, og så lastet jeg det ned. Eller kjøpte det da. Åja, det er ganske nytt, ja. Det er ganske nytt, ja. Jeg aner ikke om det er nytt, sier jeg. I dag! Nei, jeg har ikke vært sterk, jeg burde fikse det, men jeg aner ikke hvordan jeg gjør det. Jeg aner ikke om det er nytt, så er det nytt i dag. Det er fint. Er det noen sånne greier vi kan finne borti her? Noen ganger så pleier det å være sånne greier vi kan finne her. Nei, det var ingenting. Det er i dag, ja. Det er nytt i dag, ja. Ok. Land was once a peaceful kingdom with a great king. Kanskje vi skal... Nei, hva gjør jeg? Oi, ja, det var ikke. That had drowned the world in bramble. Kan man klippe vodd til? Nei, man kan bare klippe på YouTube, kanskje. Jeg kunne jo legge ut vodden, men jeg har hørt på litt musikk i den, så er det sånn... Med tanke på spillet. Men jeg har lagt ut noen vodd, så forsvinner den bare. Det fikser jeg fint kjærl. Jeg trenger ikke spørre folk om det. Men jeg ser jeg fint kjærl. Nei, jeg trenger ikke si sorry. Hvorfor sier du sorry? Takk, Daniel, for at du deler! Link til spillet. Hvor
Hvordan faen skal jeg komme over der? Ok, jeg kom over. Å, der er trollet vårt! Help us, trollis! Det er kompisen vår, det er faktisk den eneste snille her. Alle andre er dritslemme mot oss. Men han har litt skumle øyne, ass. Det er et eller annet med de svære, runde øynene som skremmer meg, ass. Øynene dine, da. Databrusar. Databrusar. Åh, tenk, kompis. That's fucking true, han smiler. He's baddie. Oi. Olle. Ølle! Fuck, Stoggen, takk for follow. Thank you for follow. They pleaded with them not to carry out the unspeakable acts they had set their minds to. Men her skal jeg sikkert bortover, så jeg går inn her først. Skulle vært norsk... Nei, det er svensk historie, synes. Men ja. Du skulle vært på svensk eller noe, da var det jævla lettis. I sted så var det en svensk sang da, da sang de på svensk. Men det finnes en sånn wannabe norsk historiespill som heter Through the Woods, jeg spilte det før. Og det, jeg synes også det er jævla bra. Jeg kan spille det igjen, det er så jævla lenge siden jeg spilte det, hvis det er interesse for det. Det er så troll og huldra og hulla lulla lull som du blir angrepet av. Nei, men jeg kan fikse det altså. Ok, så her er det et eller annet, ja. Jeg må sikkert gå opp. For jeg kan ikke bare hoppe over der, klarer jeg det? Nei, det tror jeg dæver. Vi har dævet før, så vi kan godt prøve å dæve igjen. Det gjorde vi. Jeg dævet før, så vi kan dæve igjen. Og jeg ser det nå, det er de greiene her på hjørnet vi skal hoppe på, selvfølgelig. Ja, men da skal jeg gjøre det, da skal vi få til det. Kanskje vi kan få til det til uka igjen, eller noe? Det er ganske chill. Jeg skal jobbe ekstra på feria 1. mai. Det er jo rød dag. Så kanskje på kvellinga der etterpå da. Bare sånn chill å sitte etterpå. Ja, du må spille Espen. Ja, det er jævlig gøy, stupis. Espen. Skal vi finne på noe gøy? Ja, ass. Det er digg. 1. mai, ja. Stemmer. Så dere må huske å kjøpe mat dere, så dere har mat til 1. mai, dere. Hva skjer borti her, da? Ja, det er noe sånt, jeg husker ikke hva det er, da. Så bare at det var helligdag. 17. mai. Jeg er litt usikker, men det blir nok hos mamma, og så blir det nok stream på kvellinga, tenker jeg. Men det kan hende at det, altså sånn som at ting er nå, så virker det som jeg drar til Molde, drar til Ine og er med Ine på stream 19. mai, og Helga der. Jeg håper vi får det til, jeg må se litt an, men det har jeg sagt henne. Jeg setter opp et goal, så lar jeg det goalet stå når jeg ikke har helgestreamene. Så ser vi hva som skjer. Møter vi på sånn jævla ekkelt. What the f... Er dette en sånn svensk ting? Det ser ut som en sånn der... Jeg beløper. Jeg tror ikke vi er trygg der, ass. Takk for follow, Exilinos. Skummelt. Skummelt. Åja. Det blir nok ikke før hytteturen 26. mai, synes, og Søbaton. Ja, det er sånn svensk historie, stemmer det? Folkehistorie. Jeg vet ikke om spillet er svensk og laget er svensk, men det er noe svensk musikk i det, og hele pakka. Ja,
stemmer det. Sånn eventyrgreier, sånn der... Oi! Ja. Takk for det, Sam! Takk for det! Oi, helsike skvatt. Ja, jeg dyttet og hoppet på, men jeg skjønte ikke hva som skjedde. Jeg følte at jeg hoppet langt opp, men jeg hoppet ikke langt nok, ass. Jeg drukner! Olle, det må ikke drukne! Nå kommer snart... hva heter det? Den fuggeren, hva heter det? Sånn gresskar... Oi, shit, se på det! Å nei, den ble redd! Flytt dere! Har du sett midtsommerfilmen? Jeg hørte kjent ut, men jeg er litt usikker. Midtsommer, jeg må sjekke det opp. Hvorfor er det baby som skriker, liksom? Nå skjer det et eller annet snart. Den der som så på oss i sted, den kommer hvert øyeblikk. Hattie, ja, faen, det ligner. Ah! Hattie fnattis. Hvor er huldren, liksom? Men jeg føler at hvis vi går her, så finner vi et eller annet. Fy faen, Daniel! Nå var det nesten så slaget fra på hele kontrollen. Helvete! Vipsdonasjon. Åh, herregud! Det var ikke langt ifra, ass. Tusen hjertelig takk, Daniel. Det var rett og slett det føltes skulle være. Jeg elsker ikke, jeg hater skrekkfilmer, men jeg liker skrekkspill til en viss grad. Fy faen, tusen takk, Daniel. Ja, nå har jeg merket det selv. Jeg matchet det veldig bra med når det skjer noe skummelt her. Eller jeg er på vei til å skje noe skummelt. Shit. Men det er babyskrik her, og jeg don't like that. Babyskrik in the game. Og sånne lyder som det her. Tusen takk, ass, Daniel. For faen, 66. En nydelig, vakre kroner. Det har vært bra support til deg, så det er veldig... Nei, men det er så høyt! Jeg tror ikke du aner. Jeg vet ikke om det er like høyt for dere som det er for meg, men det er drithøyt. Så det er liksom... Oi. Så det er liksom sånn... Ja, det blir sånn ekstremt... Det blir nesten skremt på grunn av lyden. Det er litt som når noen tar og sender dicks. Og jeg skvetter av det også. Det er så høyt. Brå lyd. Og så venter jeg liksom på at det skal skje noe. Nei, men hvis jeg demper det, så er det jo ikke gøy, ikke sant? Det er det det handler om. At det skal være skummelt, på en måte, at man skal skvette. Jeg måtte bare dø først. Jeg tviler på at jeg rekker det, Traveling Mac. For å være helt ærlig. Jeg har en døgnrytme som er helt fucked up. Det vil si at jeg legger meg... Jeg er sikkert ikke våken før klokka 4 i morgen, liksom. Og så skal jeg streame. Ja, men jeg har ikke kødd engang. Men du kan joine stream hvis du vil. Hvor ble den båten av, va? Forsvant båten ut? Men det er hvis du er, da. Hvis jeg våker... Typen våkner ikke før 8:30 i dag. På kvelden? Å, jævlig. Ja, der er den! Å, jeg skal bare hoppe over, ja. Ja, jeg stod klokka 8:30... Nei, klokka 4 i dag, tror jeg stod opp. Og reise hjem i morgen. Der, ja. Ass. Jeg så klokka 8 på morgen. Damn! Jeg skal bare se utenfor. Stoler ikke på noe her. Dårlige vibes.
Vel, når man jobber som du gjør, så er vel natta da... Ja, tru. Altså, jeg kan få gjort mer på dagen, men jeg er bare sånn... Jeg elsker å være våken på natta, så jeg snur faen hele døgnet. Legg til i blandingen. Ok, we take. Nå skal vi lage heksegryte, dere. Legg til i blandingen. Legg til i blandingen. Yum. Oh, ja. Ok, vi skal sikkert finne ut hva vi skal legge til, da. Kan jeg se på det her? Det er jo ingen tegn her nå hva vi skal legge til. Shit, altså. Stoler ikke helt på det her. Oi, legger jeg bare alt sammen ned nå? Åh, nå skjer det et eller annet dritt! Jeg skal bare se meldingen jeg får. Nå vet jeg faktisk faen ikke hva jeg driver med for fem flate øre. Jo, der er X. Hva er det jeg driver med egentlig? Kan noen fortelle meg hva jeg gjør? Jeg bare trøkker ut det. Det er tydeligvis feil. Er det ikke noe hint her? Jeg har ikke sett noe hint i hele... Det er ikke noe mer her nå. Det er bare den jeg kunne ta med der. Du skal ha null. Skal jeg ha null? Det er firkant. Det er null. Åja, så jeg skal sikkert fjerne de andre. Ok, hvordan faen visste du det egentlig? Fordi det sto på døra at det var en runding, og jeg fikk en 3+ i sted. Jeg skal hente rundingene. Nei, nå skjedde det et eller annet der, ass. Nei, vi var jo bare ikke døra her likevel. Vi skal sikkert gjøre sånn her. Den. Tusen takk for det duppet dit. Dulpet dit, sorry. Tusen takk. Sånn er det sikkert. Der har vi den. Planlegger sydentur nå. Jeg må få med typen, ass. Hvor er det du skal, og når? Damn! Og så er det trekant med tre rundinger. Nei, firkant. Nei, ja, du skjønner. Ok, nå skjønner jeg greiene. Helles, Braga blir juli. Den, og så er det tre rundinger. Tusen takk for det, Tomkato. Det er ikke tre rundinger. Det er én runding. Hei, Tomkato. Pluss. Her blir ikke noe Hellas på meg i jul, ass. Jeg skal til København. Ja, men nå har vi en sånn firkant og en runding. Hei, Susanne! For faen, hun skulle sette seg. Jeg skal til faen. Hei, Susanne! Nå trenger vi de tre rundingene. Men hvor er det vi har tre rundinger? Jeg har ikke sett det på noen av de guggegreiene vi har her. Det er ikke tre rundinger der, det er et firkant. Hei, Remi! Yes! Der er den! Og så firkant. Det har vært jævla nasty. Jeg skvetter som faen et par ganger der, altså. Der har vi tre rundinger og en... Ja, ah, men juli... Ja, jeg så det, Tomkato. Jeg har lyst til å få det til. Jeg ser på det klippet til Daniel der. God kveld, Ole! Yes, vi kom inn.
Se på det klippet til Daniel der, jævla lettis. Kan jeg hoppe inn her? Hvor er det babysen her? Og nå kommer sånne historiegreier her. Plot twist. Nå tar jeg kjenger inn sånn der... Ja, jeg er party, ser du jeg har navnet med party til navnet mitt? Det er fordi jeg fyller affiliate-år. Ja, Susanne, ja. Ja, ja. Nå driver han og leser det på sånn der... Hva heter det? Kanskje sånn spell, sånn... Så nå hadde ikke jeg tørt å sove, Synne, hvis jeg var deg. Da hadde jeg bare kødd i. Ja, figuren min fyller i år, ass. Kanalen min er affiliate-år, ass. Hvem lo der et eller annet som er hjemsøkt her? Men det sto jo i starten av spillet at det er drap på spedbarn, selvmord og innvoller, så det er veldig skummelt, sånn. Det kan være... Ja, hva skal vi si? Noen av dere kan bli fucka, for å si det slik, da. Ikke jeg, jeg bare ler, jeg nå. Jeg bare kjenner. Den syke, jeg bare ler, jeg. Det er som om det kom bak meg. Se! Nå skal hun sikkert offre et bebis. Nei, guri! Nei, hun skal ta seg selv, hun. Fuck. Nå kommer jeg ansiktet på oss! Nei, ok, jeg gjorde ikke det. Jo, for faen. Eller minne meg om loftet vi rydda! Det er faen meg tru, ass. Det er faen meg sant! Hvor er de svære edderkoppene igjen? Ja, sånn det ekle dukka, fy faen. Han er etter Olle med to L-er. Olle heter han her med to L-er. Og jeg leiter etter jeg som heter Lillemor. Men jeg kjapper meg før hun kommer. Hun skal offre babies, så vi skal kjappe oss for å offre babies. Er det noe mer her? Det lyste jo faen opp her. Nei, hva faen driver jeg? Skal ikke dra i døra og... Døra? Døra hun gikk i! Skal ikke dra i døra hun gikk i. Synes du er jo faen meg sub, du trenger ikke bruke poeng på Song Request. Kommer jeg opp nå? Oi faen, sorry. The witch was ahead of him. Olle knew he had to hurry. Ja, men jeg setter ikke på nå uansett. Så den får du vente på, ass. If he did not catch up with the woman, the swamp would swallow another child. Ja, faen, de skal offre babysen, jeg sa det. Jeg sa det. He did not know that someone else wanted to hold him back. Ja, men ikke under spillet jeg har lyst til å legge ut. More dark souls to take care of. Etterpå. Er det her? Nei! Å, fy søren, kødder du litt. Fy søren, er det her jeg skal gå? Nei, det var det ikke. Vi må få tak i Odama for å offre babysen. Hun skal offre babysen. Ja, det kan du. Daniel, du gir Synnes poengene tilbake. Er du snill? Eller en annen mod? Kan jeg finne noe her? Eller går jeg til andre døra? Nei, guri! Da finner vi babyser.
Takk, Daniel. Hun skal offre babysen. Red. Svenskene har faen meg syke historier, ass. Plankene under her, det var faktisk veldig vanskelig. Åja, jeg skulle ikke gjøre det. Det var søren ikke lett å se de plankene under her. Jeg skal best stå her og drukne da, eller? Fuck, jeg må finne ut hvordan planken er. Er den den veien? Ja, der er det. Hvor er det? Der er det. Run! Kan Daniel, hvis han vil, adde mer poeng? Det tror jeg ikke. Det vet jeg faktisk ikke. Jeg vet at han kan refundere poeng. Guri. Å nei! Hør på lyden her! Nå! Nå våkner hun der okse her. Skal jeg vekke av hva jeg driver med, liksom? Natta, Lars! Hvor koselig at du var innom! Herregud, nå er jeg redd. Nå finner veien, så lykke til med å finne veien. Nå skal jeg slåss, sikkert! Sikkert! Ah! Nei, baby! Guri! Ah! Jeg slår deg igjen, for faen! Herregud! What the fuck? Jesus. Vi prøver å redde babysene, men jeg vet hva faen så høy lyd er det. Veldig stor pris.
Jeg var jo klar. Herregud. Tusen hjertelig takk, Daniel. Ja, og så skal det være svensk folkeseventyrgreier. Folkegreier. Svenskene er faen meg syk historie. Jeg er klar! Det er babyen vår. Baby kommer vel igjen nå? Har sikkert ingenting å si når jeg kaster på. Der da! Den her heter Kran... Karnhaxhan. Jeg vet ikke faen hva det betyr. Det må jeg google etterpå. Jeg må google hva slags svenske greier det her er. Karnhaxhan. Herregud, høyt, ass. Jeg tror jeg redda babies! Da drar jeg meg bortover, men det tok faen meg lang tid. Og jeg må bytte på, ja, skjønner. Oi! Nei, men offre babysene? Hva faen er det her for noe? Babysene! Fy faen, det tok lang tid, ass. Kom igjen, Ole! There we are! Jeg lurer på hva vi møter på neste. Åh, der er babysen med hodet av, og hun skal offre babysen! We need to go and get our babies. Ok, det der må vi sikkert huske på. Nå skriker du akkurat som babysen gjorde, Susanna. Wah! Wah! Shit. Så vi kommer ikke opp på det. Vi må sikkert inn her. Nei, jeg ser hvor vi skal, men vi skal tilbake her. Det her ser som hytta, vannet på hytta til far og mor. Susanna, nå er det, skal vi på... Skal du se Mario-filmen i morgen? Det er litt som vannet til hytta da. Åja, nå fikk vi vekk den, nå skjønner jeg. Vannet til hytta. Vannet ved hytta til far og mor. Nei! Herregud, jeg følte ikke med! Gikk jeg bare ut av vannet og døde babysene mine? Fikser jeg det for det, eller må jeg gå tilbake og gjøre det på et nytt? Nei, jeg må gjøre det på nytt. Tønsberg, ja. Kilden kino. Den er ikke bra, den her. Eller grei, den kinoen. De har vel... Åh, herregud, nå trodde jeg skulle døve. De har vel en del forskjellige saler. Du
Du kan dra på sånn der... nei, faen, du har vondt i hoften din, da. Hvis ikke så er det jo sånn der minigolf du kan dra på. Men jeg skjønner ikke, det var en svær her som vi fjernet. Men det hjelper jo ingenting. Åja. Men det hjelper jo ingenting. Ja, det er sånn der Anna restaurant der. Hva heter den restauranten? Herregud, hva heter den? Ja, Groovy var det! Groovy Diner. Nei, nå tuller jeg fælt her. Nå må jeg finne ut hvordan jeg skal gjøre det her. Den her er jo blitt fjernet. Ok, så du skal fjerne begge to for å få båten på plass, sikkert. Og da gjøres det sikkert her. Ja. Nei, faen, jeg trodde jeg kunne hoppe opp i båten der, ja. Helvete. Men det er ikke sånn dritgod ut. Åh, ja, det har ikke jeg spist før. Jeg spiste... Philly steak sandwich eller noe sånt, ja. Det var jævlig bra. Gjør vi sånn at du ikke løper for mye? Philly steak, ja. Ost og sånt. Ost og biff. Og jeg husker ikke helt hva det var. Løk og... Nei, jeg har ikke det. Mange år siden. Jeg tror... Så vi skulle ikke til babyen likevel. Nei, hun bare gikk av og går med babysen. Det er greit. Oi, shit. Ja, faen, skal du ligge der? Jeg tror det var 2017 eller 2018 eller noe sånt, så jeg var der sist. Ja, faen, skikkelig også. Ja, stemmer, Daniel. Paprika og løk. Det har den ikke mer. Nei, det er ganske lenge siden, så det forundrer meg ikke. 2017 eller 2018, jeg husker ikke. 2018 tror jeg det er. Det var, vi hadde vært på retromesse i hvert fall. Retrospillmessen i Sandefjord. Og så spiste vi der nede. Her er det et eller annet som kommer. Nå må vi gjemme oss for noe lys eller noe sånt. Garris. Nei, ok, det var sånn dyr som kommer nå, ja. Jævlig digg. Ja, hva faen er meningen nå at jeg skal løpe på andre siden av noe vannet der? Herregud. Ja, for faen jeg også. Elsker restaurant. Elsker generelt det å gå ut og spise, men det er så dyrt. Sorry, jeg ble litt overivrig. Ja! Ja! Nei! Gud! Shit! Det er ikke noe her? Nei, det er det andre siden her. Men vi var ute og spiste på lørdag. Nei, tirsdag, for Simon hadde bursdag, så jeg spanderte på Simon da. Det var koselig. Å nei, nå kommer det babygreiene her igjen. Flytter det da, for faen.
er så jævlig ekkelig, ass. Jeg ser liksom bare for meg at de tar tak i meg. Ja, det er nettopp det. Det ser som vi skal møte Hufsa nå, liksom. Uh-oh. Sorry. Rest in peace. Æsj, jeg spiste øyet hennes. Åja, faen, jeg står og ser på. Jeg visste ikke at jeg kunne gå, sorry. Bø! Jeg skal ikke gå under hun. Hun kommer til dette ned på meg. Æsj, jeg står og spiser på. Stod du ikke helt på det greiene her enda, ass. Ja. Jeg Olle fryser, ass. Men der ligger et eller annet. Er det babyen? Har du offret babys? Nei, hva er det her for noe? Nei! Åh, offret babysen! Åh. Og så gikk hun henge seg etterpå, ja. Så trist! Åh, vi rakk ikke babysen, og vi rakk ikke hun, eller? Herregud, for noen folkehistorier det er i Sverige. Faen meg, sykt. Ja, det er jævlig brutalt. Jeg får gås ut over hvor jævlig det der er. Åh, fy faen, det er skikkelig gås ut på låret, liksom. Det hadde vært for sent. At least he could give the child a proper burial. So that it would not become another dark soul. Grin. Jeg klarer ikke å grine på kommando hans, dessverre. Men jeg griner nok siste tida, så jeg har ikke noe mer å grine. Nei da. Uff. Stakkars, faen for noe grov greier, da. For faen, det er sykt, altså. Herregud, Ole, nå må jeg finne Lillemy. Nei, hva heter jeg? Lillemor, var det. Kom av deg et annet sted. Hva møter jeg på nå? Er det troll nå? Det var en lys i mørket. Guilt og sorg vekket ham ned. Men den varme glødet følte komforting. Enda et troll? Faen, det er 25 troll her. Nei, hva er det der for noe? Følg lyset, Tuva hadde sagt. Og han trodde henne. Ja, det virket som det var trollfar, altså. Takk for det, Torvisa. Hei, Isais. Så du nettopp det vi så? Gikk du nettopp glipp av det sykeste vi så? Eller så du det? Sånn, to minutter siden. Det var en dame som jeg driver jakta på da, prøver å få tak i, som skulle offre babysen sin, og der lå babysen død. Spebarn og drukna et vann, liksom. Og, da, og hun hengt. Hva faen er det å spille her? Å, fy faen! He was the keeper of secrets. The gatherer of stories. Jeg gleder meg til du skal spille norske. Ja! Det er drøyt, da. Høres ekkelt ut når du sa det, men det var jo ekkelt. Du så at babysen lå der og bare... Hva er det her for noe? Skal jeg tegne? En ny historie der, ja. Jeg må pisse igjen, hvis jeg skal sagt pisse. Nei, det er svenskt! Long ago, there was a peaceful kingdom that lacked an heir. Så han heter Olle! King Nils and his queen Magdalena. Magdalena. Waited for a long time. And at last, she was expecting a child. She gave birth to the longed-for son. And they named him Ulrik. But suddenly, doctors crowded. Jeg tror han sånn 10 eller noe sånt. Magdalena succumbed to the labors of childbirth. The love of his life was gone. Weighed down by sorrow, King Nils approached his autumn.
Ja, skikkelig, det er 18-årsgrense da. Ulrik grew into a young boy full of life. Prince was the only thing that kept the darkness at bay in his heart. One day, Prince Ulrik fell ill. The doctors tried everything, but he grew weaker and weaker. Tack, Daniel. They told King Nils about a mythical flower that witches were rumored to use to heal any illness. King Nils searched the whole kingdom for the flower to no avail. Ja, sånn bortsett fra... Ja, det har vært det jeg skvettet et par ganger, Isis. Du må se det ene klippet. Kan du ta til å dele klippet igjen, Daniel? Det var så gøy. Å, guri. Jo, det står under meg. Jeg tenker hvis noen har lyst til å kjøpe det selv, liksom. Jeg skvettet en god del ganger. Men se på det klippet der. Det er så jævlig spot on, liksom. Det er så jævlig bra, det klippet der. Ja, jævlig brutale fortellinger. Det her er vel fjerde eller femte fortellingen vi møter på. Men fy faen, jeg har skvettet et par ganger. Ja, det klippet er så jævlig spot on. Det kommer et jævlig rådyr, og så akkurat kjører en shotgun samtidig. Men han vet at han måtte komme til mountain og finne Lillemor. Lillemor. Skal finne lillemor, dere. Takk, trollemor. Trollfar. Ja, faen, jeg skvettet så jævlig mye i dag. Suddenly, he heard a familiar voice. Follow me, little brother. I will protect you. Det er ikke hun, vet. Det er noe annet her, der. Nei. Alala. Hjelp. Ole! Ole! Ja, Ole er dritsøtt. Vil ha han. Som lillebror da, eller? Håper ikke det mener noe annet, altså. Takk for det, Kjellstra. Uh-oh. Dårlig vibes, ass. Nei, det er trollet vårt! Ja, han er dritsøtt. Hei, Trullig! Har trollet vårt spist opp lillemor? Nei, det er ikke trollet vårt. Det her er jo faen meg noe annet der. Vi leter jo etter troll, men det her er ikke troll. Det går bra. Skal det bra med deg? What the fuck? En avant... Ja, avant her. Steinar, tom... Waaah! Oi! Hva faen? Det trollbordet har lagt siden av 11 mot olje. Det er jo gærent med det greiene her. Jeg var ikke klar. Nei. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal ta det greiene her. Og ja, det er henne vi dreper når vi driver og koser med det dyret der. Faen, jeg er ikke klar heller. Åh! Jeg får ikke beskytte... Ah! Jeg får ikke beskytte meg annet enn å være foran treet, på en måte. Hva er det du sier for noe, Steinar? Jeg tror jeg skal ta de der. Hva er det som skjer nå da? Åh, jævlig!
Hva har du spilt? Steinar Tomskrus. Hvor Åja, det er noe foran her, ikke? Nei, det ikke. Every Truck Simulator, ok. Jeg skjønner faen ikke hva vi driver med. Jeg tror det de vi skal ta. Åh, var det første gang? Nice. Jeg er gira på han Steinar, som jeg drømmer oppe på hans. Nei, viser deg søsteren min til meg nå. Ja, der er lillemor! Nei! What the fuck? Ja, ja, takk for det, Per Christian. Guri. Å nei, gud, skal jeg slåss? Reid, Aisais, reid! Takk for deling av linker for så vidt. Løp da, for faen ikke gjør så treg. Herregud, jeg løper faen meg tregt, ass. Hvorfor stabba jeg den ikke rett i hjertet i stedet for enn å slå sånn? Hva var det greiene der, Ole? Nå har du noe å lære, Ole. Jeg sto bak treet! Scam. Da leier jeg meg på ekte. Ingenting gjør det her godt igjen. Jeg kødder. Nå hiver han opp meg! Helvete skitta! Faen! Sorry, ass. Jeg skal bli ferdig med henne, ass. Helvete, nå ble jeg lei meg. Du, dame, jeg har sånn affiliate-bursdag i dag. Vær litt snill, da. Hva er det som skjer nå? Du kom med etter at det er dårlig der. Fan, jeg løper så jævlig trengt. Han Ole. Ollebolle. Bolle. Nå begynner han med den dritten der igjen. Jeg så at det er en... Nå sier han Steinar. Er det en allerede? Det er jo ikke så mange igjen. Jeg steiner da hiver av stein eller hjerte eller hva faen hiver. Hvor faen er siste da? Åja, det var ikke flere. Løp da, for faen, hva er det du driver med? Det går jo treigere enn når... Hallo? Faen, aldri sett noen løpe så tregt i hele mitt liv. Fy faen, altså. Se hvordan han slår så jævlig idiotisk. Hvorfor slår du ikke? Hvorfor slår han ikke? Hvorfor tar han ikke den inn sånn? Hvorfor slår han sånn? Det irriterer meg så jævlig grovt. Oi, hva faen kommer flyvende nå? Jeg må tisse, altså nå må vi bli ferdig med det, altså. Åh! Nå driver du med noe tull her! Overleve det. Og kanskje jeg kan hoppe? Nei, Ollebolle, jeg kan være flink. Ja, jeg kan jo hoppe. Eller kan jeg stå bak det her, liksom? Oi, for faen. Jeg kunne hoppe, ok.
idiot! Shit. Helvete, kan vi bli ferdige her nå, eller? Jeg blir så jævlig forvirret av dosis! Å, herregud, nå har jeg vondt i hodet, ass. Så rakk vi ikke drepe jo en gang. Løp, Olis! Fy faen, så han løper, ass. Han er faen meg treigeste jeg har vært borti. Der tok han det slaget jeg ville at han skulle gjøre for lenge siden. Nå stabber han over hjertet. Han er tom for å drikke av meg også. Faen, jeg skulle til... jeg drakk akkurat! Kødder du, eller? Ha det bra, lille Olis. Faen, jeg tror jeg var ferdig med det, ass. Vi prøver igjen. Så det var sånn plottvist, og så bare måtte jeg begynne på nytt igjen. Nei, det er faen meg da. Hva faen? Det holder vel nå? Olle, du er faen meg 12 år eller noe. Du er sikkert 8 år eller noe. Olle er glad i vold. Er det jeg som gjør det? Kan jeg slutte nå? Åja, det er meg, jeg er min skyld. Åja, det er min skyld! Hva faen er jeg som stabba? Jeg trodde jeg måtte, ja. I stedet stabba jeg når jeg ikke traf den. Ja, da er det i hvert fall du. Jeg tror han kommer til å ha et jævlig liv. Da han vokser opp, så kommer han til å være helt PTSD, og... Ja, jeg tror han kommer til å ha mye mareritt. Det er ikke bare Ole som liker vold! Se han helt rød rynet, altså. Stakkars! Jesus. Stakkars, beklager det siste stabba. Jeg trodde ikke, jeg trodde det var... Jeg trodde jeg måtte det, ikke kødde en gang. Ja, Olis, ass. Ja, men det er ikke kødde, jeg trodde jeg måtte. Jeg dabba jo stående etter jorden før hun gikk bort til den første gang, så jeg trodde jeg måtte fortsette. Stakkars, kjære. Ole, hva har du gjort? Tuvas voice called out to him. Jeg har bare gjort det jeg må, vel? Ellers hadde jeg vært dev, ikke sant? Det er ikke noe... Hva har du gjort? Men jeg vet fortsatt ikke hvem Tuva er. Oi, shit, her da. I historien, liksom. Det er en random girl. Random gal vi møtte i skogen. Hvem er Tuva, og hvilken historie? Se! Nå viber vi. Jeg må pisse. Oi, shit, se der. Musikken matcher liksom ikke det grannet her. Åja, du kan gå bort dit. Det er et eller annet gærent med musikken og det grannet her samtidig, ass. Det verste liksom ikke helt. Ja, vibe mens vi kan, og så er det rett videre til et eller annet fælt. Vi har jo ikke funnet søsteren vår i søndag, holdt jeg på å si. Det fagra.
Hørte jeg baby nå, eller var det bare meg? Ok, jeg kunne ikke se på hesten. Nei, guri. Blomstrengen, og så bare er det der vi går forbi. Meg at jeg kommer til å bli skremt. Jeg føler at det kommer til å skje et eller annet som skremmer rævskiten ut av meg nå. Fogler! Det er vakkert med de der kjolene som blåser i luft. Nå kommer sikkert en av de ned fra... Nei, gjør det ikke det, ok. Plottvist, han har egentlig bare drømt, så er det ingenting som har skjedd i virkeligheten. What the fuck, det løper en mus der! Nei, jeg fikk ikke gått bort til musen. Velkommen til, ser svensk. Du er brett på et lik, ja. Jeg må pisse igjen noe skikkelig, liksom. Ja, hvordan faen skal jeg klare alle de her samtidig? Er du helt dum, eller? Ok, vi prøver på nytt ut. Herregud, det var vanskelig, altså. Har du? Nei, det har jeg ikke. Det som sprekker, tenker du på? Jeg har sett det på TikTok. Eksploderer. Nei, jeg har ikke prøvd det. Kanskje jeg skal gjøre det mot mamma? Er det en ny historie nå? Er det ikke en ny historie nå? Der, ja. Det er ikke det den der dritten vi drepte etterpå. Den elgen, rådyra, jeg husker faen ikke hva det heter. Hva står det? Straffa! Straffet vantar hedåren, jeg klarer ikke til svensk, holdt på å si, og prygeldårens rygg. Ok, vet du faen hva det betyr, ja. Ha det. Bye-bye! Bye-bye! Oi! Hva faen er det zombie her også nå? Er det fucking zombie her også nå? Er det en svensk ting? Er zombie en svensk ting? Fitte. Ah! Jeg har ikke svenska, jeg har bare en zombie. Nå går jeg bak zombien for å bli drept. Fy faen for en lyd, ass. Hør som meg når jeg vasker hendene, liksom. Hva faen er problemet deres? Men jeg kan jo ikke gå i vann heller, for da kommer den til å høre meg. Blablabla. Fy faen, det lydene, altså, jeg blir kvalm. Nå må jeg gå forsiktig her, dere. Åh, jeg holder rundt den ene zombie, så dere det? Nei, jeg blir kvalm, jeg blir faktisk ordentlig kvalm, jeg har lyst til å spy.
Fy faen. Hei, William. Hva faen er det bildet? Gress? Det ser ut som det er noe som detter ned en åpning. Kanskje en felle til disse... fy faen! Fitt i helvete, Renate Louise! Tusen hjertelig takk for 125 bits, ass. Det her, hva faen med zombie-lyd, ass? Begynte du med en serie? Nei, jeg begynte med YouTube først, og så begynte jeg å streame på YouTube når jeg hadde fått 500 følgere på YouTube. Så jeg hadde aldri én serie. Fordi jeg begynte på YouTube å lage video og YouTube-videoer, men jeg datt jo ned fra 100 barn på YouTube til 20 serier på Twitch, da jeg gikk over til Twitch. Nei, fy faen, tusen hjertelig takk, Renate Louise. Helvete skått, ass. Død, er det helt huldra? She's naked. Er det huldra? Jeg prøver å dytte, og jeg der. Men det var ikke hale, jo, for faen. Ja, det her er huldra. Had lost their minds. Eventually, the villagers had enough. They took all the dark-haired women of a certain age and put them on trial for witchcraft. Ja, det kan ta med seg det dyr du drepte, sans. They started to execute them, hoping to find the right one. Yet men kept disappearing during the night. Det her huldris. The villagers grew more and more desperate and burned down a large area of the forest in the hope of finding this strange, beautiful woman. Jeg kan ikke love synes, det kommer litt an på. Hvem venninna di for så vidt? Hva heter hun? The villagers had lost themselves. They killed their own mothers and daughters. They burned down more of the forest that had served them with resources. Jeg fikk en laser i øyet i oktober i fjor. Den prikken jeg har, jeg har ikke gått bort enda, hva synes jeg burde... Du burde gå til øyelege, eller lege da. For å sjekke det. 5 brave men took matters into their own hands. They put on their coats and walked into the burnt forest to hunt for the woman with the dark... Du må jo si... Altså, du reklamerer jo ikke for henne hvis ikke du sier hva hun heter. Så det dummeste du gjør er å holde det hemmelig når jeg spør hva hun heter. Du ser en beautiful woman standing in a clearing. Hvis vi nevner navnet hennes nå, så er det jo flere som ser hva hun heter. Hva spiller hun, eller hva gjør hun? Åja! Så det var den vi møttes da? When they were close enough to touch her, she transformed into something monstrous. Så det var huldra. Miss Trigger Happy. Trigger warning, GTA. Roleplay, eller? Hung them up in the trees and drew strange powers from their still beating hearts. Vanlig, ok. No one would ever see them again. Det var hun vi møtte på i stad, dere. This is the gal. Uten hvem, ja, åja. Det har vært en av mine kriterier med Raider folk. Det skulle gjerne ha hvem og helst snakke, men jeg ser han. Jeg ser han. Jeg vil ikke love noe. Jeg pleier aldri å love at jeg raider noen, men... Fortellestemmen er deilig. Jeg startet vel aldri å streame uten Cam. Faktisk, første gang streamet så var det med Cam. Det var chill, ass. Det var sånn ASMR-vibes på Udama her. Ja, hvordan faen skal vi klare det her, da? Kan vi hive sånn? Hun har ikke Cam, nei. Ok, så med en gang du lener deg opp, så ser du om det er liksom. Hvis vi går forbi fuglene, så ser de jo oss med en gang da også.
shit, bitches. GG, babies. Ja, det er sikkert en... det er nok ikke noe spam, men jeg tenker det er noe via Twitch, jeg synes. En bot av noe slag, som passer på... eller en annen bot. Oi, der er et kors. Fy faen, det har vondt i magen, ass. Renate Lovise skremte livskiten ut av meg, men den er skrikest, ass. I dag har jeg blitt skremt, det er gøy. Hun har bildet. Ok. Nei, jeg vet ikke. Det kan være at det er en bot noen har fiklet med. Helvetes. Det er deg, Daniel, men jeg setter veldig stor pris på det, for jo mer dere skremmer meg, jo mer support får jeg, jo nærmere stor sannsynlighet blir det for at det blir Molde-tur. Åja, han følger etter lys, ja. Jeg skjønner. Ok, det var lys, det. Rolig sellout. Rett og slett en rolig sellout. En fin måned å være sellout på. Oi, det høres som det brenner her. Det gjorde det også. Og der skal vi sikkert ty til mer sånn heksekunst. Ja, det skal faen meg fikse jeg sellout-emote, men da må jeg fjerne en eller annen emote. Eller jeg kan skaffe en gif. Jeg kan skaffe en gif, jeg kan ta og skrive sellout på ark, og så kan jeg ta det opp som en sånn joke, og så lager vi en gif ut av det. Siden gif har jeg plass til. Gif, ja, de bildene som beveger seg, sånn som klapper og sånt. Ok, hvilket dør skal vi på først da? Ok, det er kanskje døren. Ja, det er gif. Kors, opp, ned, wannabe-greier, en firkant og en strek. Firkant og en strek. Nei, det er gifs. Faen, her var det mye å velge mellom. Det er kors, opp, ned. Nei, det var lite kryss, det. Oi, jeg tok sikkert feil. Jeg tror ikke vi er langt unna nå. Nei, for det var... Nei, ok, jeg ser det nå. Vi har tatt feil. Kan jeg fjerne meg med det? Vi må bare legge opp det for det. Vi måtte ikke... Vi må ta den andre firkanten. Måtte jeg på si. Men det kan jeg fikse. Jeg skal fikse det. Jeg skal ordne det. Jeg kan ordne dette stream til og med. Jeg vet jeg gjorde feil. Jeg så det. Sorry. Jeg så ikke den ene matchen. Hos meg. Så koselig å høre. Sette pris på det, ass. Den her? Nei. Men jeg så den andre sted. Den! Det er ene. Og så... Var det riktig det lille korset? For det viste jo at lyset er opp. Og så tror jeg det var sånn langt kors her borte av noe slag. Den. Det burde være ganske likt det, ass. Tre rundinger. Ok, la oss se på den på nytt. Firkant, skrått, trekant, tre rundinger, en svær firkant. Jesus fuck, nå var det mye. Firkant, skrått. Firkant. Var det en runding også? Det var tre rundinger. Nei. Ja, du bør gå nok godt til øyelege med det. Trekant. Ja, det var det.
Men hvor er de tre rundingene? Er det noe mer her borte? Er det noe jeg ikke har sett her? For det er en runding, men det er ikke tre rundinger. Og det er et lite kors. Er det noe mer her? Her er den. Det er ikke noe mer her. Der! Sorry, just. Jeg leste på nett når jeg hadde skadet øyet mitt, at det de gjorde var at de tok et sånt der lag over, et sånt der grønt greie over øynet ditt for å se hvor dyp skaden var, eventuelt. Om de kunne se skaden. Oi, fremtiden. Her var vi hos da. Nei. Nei, jeg dro ikke til legen, det. Jeg ble værende hjemme, for jeg leste på nett at det kunne gå opp til 48 timer før øynene ble bra igjen. Fordi jeg hadde polka meg selv og øynene med en tannpirker. Så jeg ventet. Og det funket fett. Så jeg hadde bløret syn på det ene øynet i sånn 24 timer. 24 timer. Så der er bildet et lys. Men vi fikk jo nøkkel, og det er vel kanskje inn her vi løp. Her. Det var det, vet du. Sikkert samme følelse som når du presser inn øyet. Inn øyet. Hva tenker du på? Ja, det er faktisk noe av det jævligste jeg har opplevd, ass. Det var, jeg synes det var så sjukt vondt. Jeg kan ikke beskrive hvor vondt det var, liksom. Og den har jeg aldri opplevd før. Men husk at forskjellen her var at jeg presset jo et skarp jævla tannpirker inn i øyet, liksom. Så jeg lagde jo kutt på hornhinna, var det vel? Nei, jeg har ikke opplevd å presse inn i øyet for oss. Jeg har bare opplevd å ta mascara-børsten i øyet. Ikke akkurat deilig det heller. Der. Har du gjort det? Tatt mascara og børsten i øyet? Liker ikke området vi er på nå. Synes det er så kjedelig. Den er god, Daniel. Sånn at du synes stjerner. Nei, jeg vet ikke. Jeg har aldri opplevd det. Der er blomst. Men her, når det er sånn her, så er det sånn typisk sammen på at du kan gjøre noe her nede. Ja. Helst ikke dette ned sånn, da. Men at det er et eller annet du kan se på, eller noe sånt. Nei, var det bare sånn uflaks? Var det ingenting? Puslespillstream en gang? Jo, når vi skal til hytta, så kan vi sikkert slå opp puslespill og gjøre det. For hytta så er det ikke så jævlig mye å gjøre, men jeg har veldig lyst til å bake de... Jeg har lyst til å bake noe på hytta, så at vi drar med det opp dit og baker. Jeg har litt lyst til å lage de pistasjegreiene, altså. Nei, ikke de horna. De... Oi, hva skjedde? Åh, det greiene her er så kjedelig.
De bollene. Nei, jeg har lyst til å lage de bollene som er pistasjegreier. Jeg husker faen ikke hva det var engang. Pistasjekrem. Snurrende! De snurrende! Kanel... Pistasje... Nei, jeg husker faen ikke hva det heter. Det er noen sånne snurregreier med pistasje og Nutella, men jeg har lyst til å lage halvparten Nutella, halvparten sukker og smør. Men pistasje på halve også, da, selvfølgelig. Ok, ny bok. Ny historie. Dear diary. I am so in love with him. I cannot even describe it. It feels like he loves me too. Nei, du lager pistasjekrem selv, Lacoste. Så du hadde må knuse pistasjen. Men du lager den dagen før, så det er derfor det matcher så bra å gjøre det på hytta. For da kan vi gjøre det fredagen når vi kommer. Kan vi lage pistasjekremen, og så kan vi lage bollen dagen etterpå på lørdagen, da. Det føles som at plagen er noen slags punishment for våre synder. People say they have seen an old woman with a rake at night. Rake? Every house she passes. People inside get rake? Sick. Rake, altså? I hope she does not come to my house. A rake? Om natten? Every morning someone new has fallen ill. And ja, men jeg elsker å bake. Jeg synes baka mye bedre enn å lage kaker og sånt. Not even dare to give them a proper funeral. It is horrible. The dead are rising from their graves, and they eat the ones left alive. I have locked myself in the house. I got separated from my love. My love. I wish I could be with him. I hope I can meet him in the next life. I'm out of food, and the dead are right outside. Nei, jeg vet ikke, synes. Tenker du igjen som jeg... Føler jeg flink til å lage, liksom? Eller føler sånn hva jeg på en måte liker best? Ja... Jeg vet ikke, altså, det må jo bare bli sånn type... Det her er jo blomkålsuppa, da, som jeg lager veldig ofte. Men, før så lagde jeg kyllingfilet, og det er mus, kyllingfilet med bacon, ost inni, og hele pakka, og poteter i ovnen, og sånn hvitløksdressing som vi ofte laget tidligere. Takk for det, Darkone! Thank you! Ja, den er også jævlig god, men den er på en måte, nå vil jeg ha laget mer... Det var liksom det jeg likte bedre tidligere. Nå ville jeg laget mer italiensk. Nei, jeg tror det er tredje året, Darkon. Jeg gikk over til Twitch fra YouTube i 2020, om jeg ikke tar helt feil. Ja. Å, jeg må løpe, ja. Herre Jesus. Her kyllingen er dritgod. Jeg har surret bacon rundt, og så mozzarella inni. Ja, de er faen meg grove, ass, Darkon, de her. Har du sett på det selv? Dette er grovt. Er du sulten? Jeg begynner å bli litt sulten selv. Å, herregud. Topolini. Hei, Trillemusa. God kveld. Skal inn og ri hest? Hoho. Tilbør jeg sånn, ja. Kan hoppe inn her, nei. Nå skjer det et eller annet, så nå kommer det skvette. Se på Olle, han er blod i trynet. Blodig i trynet.
Olle, det er et blod i trynet ditt. Finner jeg noe bak her, eller? Nei. Fuck. Zombies. Åh, ja, faen! Det er lyszombien. Åh, ja. Han datt jo rett ned i hullet. Bra. Ja, stemmer det. Sorry, jeg var litt ivrig, ass. Blod med... Bedre med blod i trynet enn blod i pungen. Ja. Åh! Shit. Hvor er den andre zombien? Shit, ass. Helvete, kom deg vekk! Guri. Nei, så mangler jeg denne turen. Nei, jeg mangler den greia. Jeg har ikke hentet den. Hva, kan jeg hente den her, kanskje? Det er noen greier der. Der. Å, herregud, jeg trodde kanskje jeg måtte ned igjen, jeg. Men jeg måtte heldigvis ikke. Vi har møtt på så mange rare dyr og planter og blomster i det spillet her nå. Vi har møtt på nøkken, vi har møtt på troll, nå har vi møtt på zombie, vi har møtt på huldra, vi har møtt på faen alt, ass. Jeg lurer på hva neste blir. Vi leiter etter lillesøstra vår, og hun heter... Det er svenskt, hvertfall. Svenskt. Svensk, sånn der folkehistorie. Lik overalt der da. Shit. Åh! Men jeg må se hvor jeg går. Men det her... Han går etter lys, han her, altså. Fitta, jeg kommer til å falle ned. Nå hopper jeg bare. Ass, det her var drøyt, ass. Det er skikkelig drøyt. Det, tusen takk for supportet da, Daniel. Jeg setter veldig stor pris på det. Sov godt. Tusen hjertelig takk. Det er skikkelig drøyt, fordi i ene tilfelle så skulle vi jakte en dame. Og hun skulle liksom offre et barn. Og så jakta vi henne, og så rakk vi ikke bort. Så ender vi med å se henne henge ned tre, og babysen, spebarnet, ligger drukna liksom rett ved siden av vannet. Det er noe med da her. Grovt, altså, Sverige. Se, en kilo mjøl. Dere ser det ikke. Betyr det, hvorfor kan jeg ikke se noe mer? Kan jeg ta den med? Jeg liker det, jeg likte det hittil, altså. Jeg synes det er ganske greit, selv om det er voldelig, liksom. Eller... Hvis det er en kilo øl, ja. Mjøl. Blir gøy med Sabaton, jeg gleder meg. Jeg er spent på å se. Jeg elsker når det er litt sånn... Altså, jeg liker det veldig godt hittil. Jeg visste ikke om det spillet her før Blue Dude sa det til meg, at han skulle spille det. Og det var i sted. Og det kom i dag, tydeligvis. Jeg visste ikke det. Jeg tipper det blir ganske tidlig, fordi vi skal på hytta. Så jeg tipper kanskje ett eller tidlig. Ett, to, tida, tenker jeg. Men her må vi være forsiktig for... Åh, der henger en dude. Sorry. Åh! Fikk jeg skott, ass! Hele vettet! Ikke fall ned sånn! Det er faktisk ikke lov! Helvesikke, altså. Tenkte kanskje det var noe mer rundt her, men... Ole må komme seg gjennom det døde greiene her, altså. Ole! Ikke skrem meg sånn! 26. mai. Jeg bare håper at det går seg til at ikke farmer det sånn. Ja, men da har jeg planlagt at jeg skal på hytta selv, og lalalala. I verste tilfelle så får jeg høre med Susanne om ikke vi tar og låner eller leier en hytte et eller annet sted da. Hvis det blir slik. Men jeg håper, jeg liker hytta til farmen veldig godt, så jeg håper ikke hun er busy.
smil nå. Smil? Nå smiler jeg. Skal vi tenne på et lys, da? Eller, hva er meningen? At vi bare skal si at det sprenner et lys her? Vi skal sikkert legge den her. Ok, vi skal garantert legge den her, så vi kommer oss opp, tenker jeg. Nei, eller skal vi legge den oppe der? Vi skal se på det klippet etterpå, ass. Gud velsigne! Thank you. Damn. Ah, ja, ja, Gud velsigne det. Kan jeg vaske den snart? Den ser så ufyselig ut, liksom. Den er så skitten. Hvor skal jeg den, egentlig? Opp her? Nei, det stemmer jo ikke. Jeg føler som en sånn... Jo, nå skjønner jeg hvor jeg skal. Jeg skal selvfølgelig opp her. Jeg skal gjøre det. Oi, helvete. Figuren bare, whoopsie-dupsi. Whoopsie-dupsi. Jeg har gjort det litt sånn der med nasty da, så jeg har jo hatt, eller jeg har jumpscares som folk kan bidra med, liksom. Så det har jo ikke bare gått rolig for seg der, eller. Men jeg må huske at det er Daniel sin etterpå. For dårlig vibes når de ligger sånn rundt omkring her. Jeg regnet med det. Helsike. Ups. Skal jeg hitover, eller er det noe med det treet der? Åh, det er noe der, ja. Jeg skjønte ikke det var det med den der. Eller hva som var med den. Åh, shit! Shit! Shit, hva faen? Zombies. Fy faen, hvor lang tid jeg har tatt på å lete etter søsteren min nå, ass. GG, thank you. Masista. Masista for man hadde mista. Ja, det er sånn typisk, egentlig, at søsteren lever. Sånn typisk spill. Men det er ikke godt å si med tanke på at jeg trodde vi skulle klare å redde babysnissa, og det gjorde vi ikke. Kanskje vi ender med å begrave henne i stedet for. Siden jeg så bildet. Ja, jeg tror jeg også. Men chatten min pleier å være jævlig rolig, ass. Nei, jeg vet ikke hvem det er, siden jeg så det først nå. Teller ned.
Jeg så først nå meldingen din. Hvem er det, og om jeg tør å spørre? Kjenner du personen på ekte? Takk for det, Marina! Hei, Lasse! Thank you! Takk for det, Sillemannen! Hei, hei! Går det bra, Lasse? Kjæresten til kompisen til... Åja! Hva faen er det som skjer nå i spillet? What the fuck? Nei. Nei. Ser du det bak figuren? Det er drithyggelig faktisk. Alle blir knallt. Åh, så koselig. Jeg kan ikke gå i vannet, for det er jeg jo. Eller kan jeg gå i vannet? Jeg skjønner ingenting. Jeg kan i utgangspunktet ikke gå i vannet. Jeg kan kanskje gå i vannet når det er lyst. Åh, jeg kan ro, bitches! Oi, oi, oi! Nei, fy faen, skal jeg ro selv? Det var vanskelig. Kan jeg bare holde dem inne? Ja, ok, jeg kan bare holde dem inne. Nei, det kan jeg faen ikke gjøre. Ro, ro din båt. Åh, what the fuck? Hva faen var det greiene der for noe? Han spruta utover hele dritten, han sprengte. Jeg sikta jo på han! Jeg ser jo ikke en dritt. Det var kanskje ikke akkurat... Hva faen?! Ekle øyne, altså. Mann med raka. Jeg løper mot et eller annet, men jeg aner faen ikke hva jeg løper mot. Hva?
Han der! Han springer snart. Er det meg sær? Sær? Er det meg sær? Hvorfor roer jeg med han på besøk egentlig? Det gir jo ikke noe mening at jeg skal ro med han på besøk. Hva faen? Renate Louise? What the fuck? SKRKKSPRRRLLS. Tusen jeg tror på 400 kroner. Skrekkspill! Tusen jeg tror takk, Renate Louise. Hva faen? Håper det går bra med deg. Tusen takk! Så jævlig svære! Ta inn til mer skrekkspill. Ja, det blir mer! Det blir mer! Tusen hjertelig takk, Renate Louise. Det betyr sykt mye. Har fått litt av You Know. Åja! Tusen takk, Renate Louise. Det sykt. Oi! Hva? Faen, så raskt! Tusen hjertelig takk. Jævlig snilt gjort. Svære rotter, ass. Det her mindfucker meg, ass. Vi har spilt så lenge og prøvd å redde søstra våre. Og det har vært så mye rart vi har møtt på. Jeg vet ikke hva han her er. Men det er en mann med rake, i hvert fall. Men vi har fortsatt ikke møtt på trollet som har tatt søstra våre. Tusen hjertelig takk, ass. Det er helt sykt. Du aner ikke, ass. Det betyr veldig mye. Ja, han er jævlig ekkel, ass. Se på øynene, blir bare større og større. Shit. Ei, spiritum! Jeg ser jo faen ikke rotta. Tusen takk for raid! Har jeg mod som kan gi shoutout for meg? Jeg er litt usikker på om jeg har det. Der! Jeg liker det veldig bra. Jeg liker det veldig godt hittil. Liker du det godt? Jeg hørte at du spilte det. Ine sa at du hadde sett deg spille det litt, grann. Hæ? Hva faen slags dritt er det der, da? Jeg elsket deg, runda det, ok. Nice. Nei, men for faen, nå er jeg støkk her, ass. Hvor lang tid tok du på det? Jeg brukte du på det? Shit. Hvor lang tid brukte du? Men nå kommer han, tydeligvis. 5,5 timer, ok. Ja, ok, da har jeg en god tid igjen, da, om det er på siden. Da har jeg en god timer igjen. Tusen hjertelig takk igjen, altså jeg skal ta så gi deg en shoutout, ja. Jeg skal bare komme... Hva faen er problemet hans? Jeg skal bare komme forbi han eller luringen her. Jo! Faen!
lenge har du hatt det? Det kom kanskje i dag. Takk for follow, Mr. Trigger Happy. Miss Trigger Happy, sorry. Da er vi ferdig med han der, i hvert fall. Ja, det kom ut i dag, ja. Jeg visste ikke om det spillet her i det hele tatt, før Bluetooth bare sa til meg at den skulle spille det i morgen. Så jeg gikk inn og sjekket det, og så bare, ja, det er så fett ut, vi kjøper det. Vi har reached the mountain. Oi, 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 oi. He could finally find his sister. Men jeg sleis for faen i starten, nei, andre runde med han der, eller huldragren, eller faen det skulle være for noe. Det sleit jeg som faen med. Men nå begynner jeg å få jækla vondt i hodet. Ja, et eller annet dyr, jeg vet ikke hva det var for noe. Kan jeg gå i det greiene her? Jeg har dårlige vibes. Ja, hun med halen, ja. Stemmer. Som har hjertet bak i ryggen. Andre runde der så skjønte jeg faen ikke hvor jeg skal skyte henne. Au! Au! Jeg skjønte første runde på de trærne, men så så jeg ikke de hvor det var i andre runde, så bare, ok, ok. Ja, ass. Men jeg skjønte det når jeg skjøyte på, så jeg liksom hvor blod kom fra. Da var det sånn, åja, ok. Var du i Oslo hele gå, eller spiritum? Med de alle folka som var der. As he reached the summit, all of them regret. Guri. Regret not stop his sister from being taken. Kan jeg gå inn her nå, eller dør jeg nå? Der er babysen, stakkars. Åja, ok. God stemning. Har du spilt Through the Woods, by the way? Hva faen, skulle jeg ha med noe mer å drikke? Ja, hva er det? Men tok jo feil buss for tog hjem, så ble det stukket skit. Åja. Ja, jeg synes også det er nice. Ja, det er mange år siden jeg har spist faktisk spilt det nå, altså. Så jeg tenkte jeg skulle spille det opp igjen. Alltid sulten når jeg ser på deg, striver. Why? Kanskje du blir sulten av å se på meg? Now, entering the halls of the mountain, Ulle was ready to find his sister. Ja, nå skal vi finne søsteren vår, søs baby girl. Ja, ok, der ja. Tenkte vi på en sånn flis, men det var det ikke. Det var ikke langt ifra. Takk for hint. Flis på tissen, det håper jeg faen ikke, det hører så vondt ut, ass. Nei, men for faen er du her enda, bra. Au, synne! Au. Exhausted, bloody, and at his wits end, King Nils came to a witch's house on the outskirts of his kingdom. Ja. He fell to his knees, begging the witch to help cure his son, and she agreed. Jeg synes også han fant nisen sin, liksom, jeg mener. The flower held tremendous power, but could only very carefully... Jeg må snart stikke! Jeg må stikke klokken 12. The witch instructed he only use a single petal
Men jeg er live igjen i morgen da, dere. Da skal vi ta noen øl. Noen få øl. Ulrik began to Ulrik. Discontent at the royal line had par pils. Following King Nils' bloody camp. Få. Noen få. The next day, King Nils found his son dead. Jeg skal smake på stråbæredækkeri. Stråbæredækkeri. Se, han griner av den kongen der, ass. Heartbroken. Ja, det skjønner jeg godt, Spiritum. Tre dager hardt, ass. Ja, stemmer, synes. And instead, saw it as an escape from his suffering. The witch, having come to visit the king and the prince, looked at the nightmarish scene in despair. Nesten fått inn tusenlappen i dag og greier. Setter pris på support, ass. Jævlig snilt. Dritsnilt. Tusen takk for det. Jeg skal bare drikke. Using the same breath that he let loose upon the kingdom. Det snilt, det baby girls. And to this day, the trolls still feed him as punishment for his evil deed. Evil deed. Evil deed. Hei, Dark One. Evil deed. Hello, bro. Det koselig å se at du liker å... liker at andre spiller det. Faen smatter han, trollmor. Når trollmor har lagt sin helves på troll. Se dere hva jeg går på, dere. 19. mai, hvis alt går som det skal, så skal jeg til Ine. Da skal jeg og Ine drikke sammen. Hvor gøy blir ikke det, baby girls? Det kult. Nå det lenge siden jeg har vært hos Ine. Mangler vi noen greier? Det gleder jeg meg til. Det dritgøy. Love Ine. Love Ine. Very much love to Ine. Jeg fikk ikke gjort noe som helst her, heller. Da kan du lage biff til deg under streamen. Og jeg sokker på det, jeg fikk dessverre ikke sett på det. Åh, da skiftet jeg klær og greier. Der fant jeg klokkegreia. Ja, jeg trenger ikke sitte der. Jeg lå litt gul og lor. Guri hest. Går du om... Ja, jeg går litt før 12, tenker jeg. Roter. Jeg prøver å rotere som faen jeg, men det her var faen ikke lett. Vi mangler en til da, når jeg tenker meg om. Jeg skal gå en tur. Det faen meg vanskelig å rotere på de tingene, ass. Det sikkert klokkegreier her. Det var der det var støkket, ok. Kniv. Faen mye dritt her, ass. Ja, jeg hadde nok gått tidligere. Vi hadde gått 11, hvis ikke det var for den. Skal du adoptere ham? Men jeg mangler den andre drærne. Nei, jeg mangler ingenting jeg tenker på. Jo, vi mangler igjen. Skal jeg... Oi, hva er det oppe i koppen? VI, ja.
V-I. Men vi skal sikkert igjen på E, V og I. To. Vi mangler en sånn dings, tror jeg. Den kan jo ikke være... Nei. VI2. Wow. Kan vi ikke bare ta den her? Nei. Lurer oss. X. Søndag. Fy faen. Dø! Fy faen, hvor flink jeg er. Det var et eller annet som åpnet seg, i hvert fall, men jeg vet faen hvor det var. Jeg hørte brrrr. Er det her? Fy faen. Gure! Jeg har vært ute en vinternatt før. Jeg skal hjem søndag. Og så ble jeg spurt om jeg kunne jobbe 6 timer eller sånn på bassferie 1. mai, fordi det manglet folk fra klokka 2. Og da sa jeg, yes, det kan jeg, for det er jo en helligdag. Men så skal jeg en tur til farmor før jobb, tenker jeg. Det er lenge siden jeg har vært her. Ja. Det er så dumt hvis jeg bare drar det ut hver gang jeg skal låne hytta, liksom. What the fuck? Jeg skjønner jo at det er tydeligvis et eller annet her, da, men... Åja, jeg kunne... Shit. Må jeg sove enda? Boy tok en follow. Shit. Helvete var høylytt, ass. 9-6 boy. Tusen takk for follow. Åja, det er sånn der det passer seg for de greiene der, ass. Bak ikke... Helvete. Faen! Hei, Mortix. Hei, hei. Her må jeg bare hoppe. Herregud, nå trodde jeg at vi var game over igjen. Nordisk. Er det nordisk? Er det ikke svensk? Jeg tror det er svensk, det hadde jeg tatt med. Men det kan godt være. Jeg har ikke satt meg så godt inn i det. Ok. Ja, for det har vært litt sånn der... Vi har jo det ene og det andre her, og... Shit! Så her. Klarer du å komme deg over dit, eller? Takk. Herregud.
herregud. Ja, sånn der synes jeg pess. Og jævlig svær dør, da. Oi, plutselig så var jeg inn på døra. Åja! Åja, jeg skjønner. Eller jeg skjønner ikke. Jeg bare, jeg skjønner ikke, jeg skjønner ikke. Skjønte du kanskje litt likevel. Closed forever, now opened. Møter vi på engler nå, eller? Jeg må bare drikke litt, og da tar jeg 25 år før jeg kommer bort. Nei, det er kanskje trollet vårt. Jeg flyr på hvor lang tid jeg brukte her. Her jeg er nå, eller der jeg var ved døra, liksom? The mountain king who was meant to be hidden forever was now revealed. Åh, faen. Men det er et eller annet med sanden her, føler jeg, liksom. Det er et eller annet her. Datter opp, ja. Ja, faen, vi skal ha taco i morgen. Jeg gleder meg skikkelig mye. Åh, Gud. Nei, jeg skvetter så mye i dag, Shabli. Så mye. Det har vært helt sykt. Men det er sånn, plutselig så kommer det en eller annen dude her eller der. Det er skikkelig grovt spill, altså. Det er 18 pluss, men det er ikke så rart når du møter på det ene og det andre, som henger fra trærne for å si det på en pen måte. Der, du, Spiritum, jeg har et klipp derfra. Jeg skarte noe helt sjukt, og i det jeg skvetter av det rådyret, så tar Daniel og sender sånn der shotgun. Sånne der alert-greier. Så han sender jo shotgun samtidig som det dådere hopper forbi. Så det var en jækla bra match, egentlig. Så det virker som han på en måte prøver å skyte det dådere, da, for å si det sånn. Ja, det er noen som henger fra trærne her og der. Er det søsteren min? Nei, det er det ikke. Det høres sånn ut. Lillimor. Jeg slapper ikke bruke så mye energi da, bror. Hvor mange ganger stabba du dama di? Jeg gjorde det så mange ganger, Spiritum. Folk bare, det holder, og jeg bare, åja, jeg trodde jeg måtte gjøre det. Jeg så det. Jeg bare, jeg trodde jeg måtte stabba liksom så mange ganger, så jeg satt jo der, de folk bare, slutt, liksom. Ja, jeg satt sånn kjær. Jeg har drit lenge. Nei, skal du gi mat? Nei, hva søren? Uh-oh. Nei, Olle, nå må du finne søstra di for å bli spist. Uh-oh. Stabba henne alt for mange ganger. Ok, blomster. Jeg skal skyte på blomster. Do
den musikken da. Nei faen. Jo, det gikk rett. Alle gode ting er som oftest tre, for å si det slik. Kan jeg bare hoppe? Herregud! Jeg følger jo ikke med engang, vet du. Herregud, for en høy musikk. Jeg må kanskje dukke. Jævla musikk, ass! Når det der skjer igjen. Jeg hoppet i sted, hva faen er det huset hoppet igjen? Heine! Ok, takk. Takk, Ine! Takk for raid, mistringer! Takk, Metal! Hva faen, jeg gjorde ikke en dritt da? Ta
bare, jeg må snart mutere musikken her, ja. Nå må jeg egentlig dra også, før vi skal gå tur. Ja. Tusen takk, Synes, for å gifte Trigger. Fitte! Åh! Nå perler meg hele dritten i veggen snart. Ja, men det maser så jævlig den greia. Løp! Ok, ikke stå der. Suss meg ræva. Tidlig? Nei, jeg tror det var for tidlig. Helvete, jeg bomma. Er det mulig? Jævla drittmusikk, jævla dritt. Jævla dritt. Jævlig dritt. Jævla dritt. Jævla dritt! Thank you.
shit, altså. Legg deg, jævla baby gal. Jaaaii! Far og svett! At jeg har på spy. Let's go, da! Let's go! Men jeg må ha søstren min, og jeg har jævlig dårlig tid, for jeg må også gå. King Nils would overcome the darkness. Nei, hva faen? Er jeg ikke ferdig med det? Åja, det er blomst. Jeg så klokka så mye. Løp, Ollis! Løp! Åh, faen, jeg trykker på feil knapp. Den fucking blomsten. Løp, Ollis! King Nils tore the bramble rooted in his back and brought it all to an end. Uh-oh. Ah, han jævlig treig. The only way to get to Lillemor. Lillemor. And in. Hoppe inn i Lillemor. Nå skal jeg inn i trollet. Skal jeg gå til Lillemor? Kom an! Ja, jeg har vært lei på TikTok to ganger eller noe. Ja, det gjør jeg. Hvorfor skal jeg ikke tørre det? Jeg er jo lei på YouTube. Nei, Twitch med det. Det er jo ikke akkurat som om Twitch er noe bedre enn innimellom. Jeg får jo mye hate her også. Nei, hva faen? Hikk! Hva faen? Helvete. Gjør det en gang. Men hva er det jeg håper å si? Det er jo ikke noe gøy på TikTok, med mindre enn man tar en 10 minutter eller en halvtime eller sånn at man skal noe raskt og ikke går live på Twitch bare. Så går man heller live der. Ja, jeg ser snart inn i Lillemor. Nei, Lille inn i Lillemor, det er feil. Skal han spise meg nå? Jeg tør ikke å åpne, jeg kommer til dæve. Ok, det var ikke noe. Åja, ok, jeg hoppet plutselig over dit da. Lukk opp munnen din, baby. Hva faen? Olle! Nå må du inn! Åja, jeg skjønner. Jeg skal hive den inn i han, da. Guri! Nå dabba vi alle sammen her. Ja, ja. Kom da opp nå, for faen. Er det min søster? Veldig koselig spill, må jeg si. Må si nesten den favorittscenen min i det spillet her. Hva med det spebarnet? Nei. Tull, tull, tull. Tull, tull. Uh-oh. Hallo, Ole. Hallo, Ole. Ole, hallo. Her på CV-en, altså. Klatrer jeg skjegg. Olle! Det lå masse blod rundt Olle. Er vi derve? Plott twist, nå blir vi ho dama og skal redde Olle. Hva faen skjer med øya hennes? Det var den sykeste farven jeg har sett på dem. Tuva hadde en siste gift til gift til Olle. Åja, i livet hans, da, eller? Guri!
Ollebolle! Ja, Tuva ga meg lys. Bare overføre penger. Det her er søstra, ja. Det her er lillemor. Det her er vennen vår! Guri! Han har like ekle øyne som hun der lillemor hadde, ass. Se på øya, fy faen. Løp! Rønn! Jeg skal med blomst. Åh, jeg er kanskje ikke søtt. Nei, hva faen, ikke søtt i deltatt. En nightmare vil komme opp. Frightened by her memories. She searched for her brother's comfort. Nei, nå må hun ut og finne broren, da. Nei, kødder du? Er det fucking... Er det et spøk, liksom? Ja, det er dokkene vi har funnet. Se, vi har funnet nesten... Vi mangler to dokker. Og Olle var 10-9 år, han, ja. Men nå må du kjappere, baby girl. For nå må vi dra. Hallo, Østringen! Home again! Ja, fy faen, han løp som en treåring, ass. The darkness outside did not scare her. Nei, fy faen, skal hun ut på eventyr og finne Ole nå? Nei, faen! Jesus! Because she knew she had her brother. Olle! Yes. Yes. Yes, Olle! Hella, heffalumpen! Woohoo!